I dag er det 30 kilometer langrenn fellesstart for kvinner i Holmenkollen. Og vi setter over til kommentatorene Kjell Christian Rike og Jon Hervik Karlsen. Velkommen til Holmenkollen skifestival 1988, der vi i dag skal være med på verdenscup over 30 kilometer for kvinner, og for første gang her i Holmenkollen med fellesstart. Det skal altså gås en gange 6,2 kilometer og fire gange 5,8 kilometer. Hans Majestet Kong Olav er på plass sammen med Hans Kongelige Høyhet Kronprins Harald og prinsesse Astrid Fru Fjerner, som står på tribunen. Og som dere ser, været er strålende. Det er kanskje et ølite slør foran solen, men det er minus 3-4 kuldegrader i luften og minus 9 cirka i snøen, så forholdene skulle være perfekte. Og det er bra vær i Kollen i dag, og det er ganske bra med, ja, vi får vel kalle det publikum, selv om det er veldig mye skoleunger som har tatt turen hit opp. Vi kunne nok ha ønsket oss enda litt mer av den litt mer voksne garde. Men vi håper og tror at det skal bli et visst lydnivå som oppmuntrer de som er ute og går om verdenscuppoeng. Ja, her ser vi da stillingen i verdenscupen foran dette rennet. Dette er jo det nest siste. Det siste går 27. mars i Rovaniemi. Mario Matikainen, som vant i fjor, hun leder bare ett poeng foran Tikhonova. Men som sikkert mange vet, de sovjetrussiske løperne, de stiller ikke opp her, hverken de kvinnelige eller de mannlige. Så alle de kan vi jo da se bort ifra i denne omgang da. Men Marie-Helene Westin er på plass, og Marianne Dalmo, som ligger på 7. plass og best av året, er på plass. Så her kan det jo være muligheter for forandringer i verdenscup-lista. Men nummer 1, start nummer 1, Mario Matikainen fra Finland, som altså leder verdenscupen med 82 poeng. Hun er selvfølgelig på plass. Og de starter altså slik de ligger til i verdenscupen. Og da tar de ganske enkelt bare bort de sovjetrussiske jentene som ikke er her. Og start nummer 2 er da Marie-Helene Westin. Hun ligger da nest best til av de som stiller på startstrek. Og da snakker vi om sammenlagt verdenscup. Hun ligger på 4. plass, Marie-Helene Westin, som vi så. Og det er altså 59 jenter som er påmeldt, og som da forhåpentligvis starter. Det startes i 5 rekker av 12 jenter, og det blir da til sammen 60 minus 1, 59 da. Og midt i første rekke starter nummer 1, Mario Matikainen, og har da Marie-Helene Westin og Simone Greiner-Petter ved siden. Marianne Dalmo, start nummer 4, er også i første rekke, og nummer 6 her, så er vi et glimt av Inger Helene Nybråten, også i første. Nummer 4 der er Marianne Dalmo, som vi hørte, står til høyre i bildet. Og nummer 7, det er Trude Dybendal. Og la oss ta de første. Nummer 1, Matikainen, 2 Westin, 3 Simone Greiner-Petter, 4 Dalmo, 5 Kervisniemi, 6 Nybråten, 7 Dybendal, 8 Pirkomete, 9 Havranchikova, 10 Anne Jaren, 11 Evi Kratzer, 12 er Kristina Gillibrygger. Og så har vi da i andre rekke nummer 14 Marit Wold, 15 Anette Bø. Jeg bare si der at det er jo gått verdenscup fellesstart en gang tidligere. Det var i Falun i fjor, og da vant nettopp Anette Bø. Det gjorde hun, og da var også Marianne Dalmo langt fremme, ble nummer 3, nummer 2 Mario Matikainen. Og denne 30 kilometeren skal altså gås i klassisk stil, for å ha nevnt det. Og slik temperatur og føreforhold er i Kollen nå, så skulle vel dette bli sånn smøringsmessig, og vi snakker om valg av ski, nok så uproblematisk affære i utgangspunkt i alle fall, og så er vi i gang.
De skal altså først gå en sløyfe da på 6,2 kilometer før de kommer inn her til første runding, så vi og publikum selvfølgelig, vi er jo vant til å se dem på TV-skjermen ganske ofte, men publikum i Kollen vil også få se dem da ganske ofte, så dette burde bli en veldig publikumsvennlig affære. Og så er det klabb og babb midt i der, hvem er som falt? Det var en sveitsisk jent i alle fall, og så er det startnummer 39 og 27, og 39 det er da Balazova fra Tjekkoslovakia. 27 er Marianne Irniger fra Schweiz. Og det er vanskelig for de som starter lengre bak her, for det blir trangt ut. Og det kan være ganske mye krefter som blir sløst vekk her om man vil avansere veldig tidlig i løpet. Så det er nok lurt å legge seg litt rolig hvis man starter langt bak. Det er jo helt klart at dette vil være et veldig taktisk løp i motsetning til når det er 30 sekunder start, altså vanlig start. Selv om de da får meldinger om hvem som, om hvordan de ligger an i forhold til det beste, så blir jo dette veldig taktikk da. Ligge og lure og ligge og henge nesten som et sykkelritt. Vi så lengst til høyre, som er forsvunnet av bilde nummer 7, Trude Dyvendal. Vi ser Inger Helene Nybråten der i rygg på nummer 8, Pirkko Mäte. Og vi ser nummer 4 der, Marianne Dalmo gått fremme. Og der så vi også nummer 10, Anne Jaren gått fremme. Nummer 3, Greiner Petter, var langt, eller relativt langt bak, men dette er jo langt frem da. Det er jo 30 kilometer. Nummer 55 der, Ragnhild Brattberg, verdensmester i skiorientering. Og vi har altså, som sagt, 59 jenter her, og det er jo da de klassiske steierne da, som sannsynligvis det vil handle om mot slutten, selv om det blir mye taktikk. Og favoritter må jo da være i tilfeldig orden, Mati Kainen, Kervesniemi, så får vi vel ta med Westin, Dalmo, Nybråten, Dybendal, Jaren, Evi Kratzer, Kristina Gillibrygger, og i det hele tatt, det kan være litt vanskelig å peke på noe desiderte favoritter. Anette Bø sier jo også at hun er i god form, gikk godt i Falun, spesielt på stafetten da. Og som dere ser så har det der 5,7, det har kanskje steget noe de siste minuttene ettersom sola får mer og mer tak, og minus 7 i snøen. Og denne første runden, den går altså nesten opp til hoppbakken. Den går i en bue da. Det er faktisk utgangen på femmilsløypa de bruker på den første sløyfa her. Opp mot disse smørbodene. For dere som er litt kjent i området rundt Holmenkollen. Og der ser vi repetisjonen. Lengst til høyre nummer 7, Trude Dybendal. Marjo Matikain med nummer 1. Nummer 2, Westin var der. 4, Dalmo. 6, Nybråten. 8, Pirkko Mäte. Nummer 12 der er Kristina Gillibrygger, som vi snakket om, som ble nummer 4 på 20 kilometer i OL. 24 er Marit Elvos. Og 6 var Inger Helene Nybråten, som vi nevnte. Nummer 10 der var Anne Jaren. Nummer 18 der var Karin Svingstedt fra Sverige. Nummer 3, som Jon nevnte, hadde falt litt tilbake, Simone Greiner-Petter. Nummer 55, Ragnhild Brattberg, som vi også nevnte. Og der synes jeg vel jeg så et lite glimt av hodet til Britt Pettersen, som har startnummer 19. Og mens de nå er borte, så la oss repetere startnummeret en gang til, så kan dere følge med selv. 1 Matikainen, 2 Westin, 3 Greiner Petter, 4 Marianne Dalmo, 5 Marja-Lisa Kervesniemi, en av de store favorittene, 6 Inger Helene Nybråten, 7 Trude Dybendal, som altså vant 5 kilometeren, men det var fristil i Falun. Nummer 8, Pirkko Mäte, 9, Havranchikova, 10, Anne Jaren, 11, Evi Kratzer, 12, Kristina Gillibrygger fra Schweiz, 13, Manuela Dicenta, 14, Marit Woll, 15, Anette Bø, 16, Kjerstin Måring, det der, 17, Karin Lamberg Skog, 18, Karin Svingstedt, 19, Britt Pettersen, 20, Tuulikki Pyykkönen, og la oss også ta med 23 Nina Scheime, 24 Marit Elvos, 25 Anita Moen, 26 Solveig Pettersen, og skal vi ta med flere norske, så må det bli 41 Grete Ingeborg Nykkelmo, starter altså da langt bak, 42 Lene Pedersen, og så har vi på 46 Nina Østvold, 47 Lene Hestdal og 48 Berit Aunli. Og så Ragnhild Brattberg da, som Jon nevnte på start nummer 55, men vi skal vel komme nærmere tilbake til nummeret etter hvert som det utvikler seg. De går altså denne lille runden da, opp om hoppet omtrent, og så kommer de inn på dere som fulgte sendingene i forrige uke fra skiskyting, verdenscup i skiskyting, så passerer denne broa over Holmenkollveien, som jo alle løypene gjør ut fra Holmenkollanlegget her.
går oppover på nedsiden av Holmenkollveien, nesten opp til Frognerseteren, før de snur og kjører ut for igjen ned denne Styggdalen, som mange sikkert husker at... Ja, nå står det helt stille. Du tenkte på Pål Gunnar Mikkelsplass. Pål Gunnar Mikkelsplass, selvfølgelig. Plutselig står et navn helt stille. Falt på stafetten, VM-stafetten i 82. Der kan det nok skje ting når de kommer i en bøling nedover der. Så mye kan skje på denne fellestarten som ikke skjer i andre tilfelle. Dette blir jo nærmest som en stafett da, som en stafettetappe. Og i fjor, da det var 30 kilometer verdenscup fellestart med fristil i Falun, da kjørte jo Anette Bø og Marianne Dalmo veldig offensivt hele veien, og Anette var sterk nok til å rykke ifra. Her ser vi Holmenkollen Kapell i bakgrunnen. Vi ser det nå fra oversiden, på skistadion, vi ser det jo nå fra nedsiden. Her ser vi nummer 12 leder altså. Gilly Brygger fra Schweiz. Foran nummer 14, Marit Woll. Så har vi nummer 8 ute venstre der. Og det er Pirkomete, og nummer 11 fra Schweiz er vi Kratzer. Gode klassisk løpere er også med. Nummer 2, Marie-Helene Westin, er med langt fremme. Og vi ser også Mario Matikainen bak der, ja. Start nummer 1 og start nummer 4, som er Marianne Dalmo. Start nummer 6, som er Inger-Helene Nybråten. 15, 7, 6 og 10 var der også. Det betyr Anette Bø, det betyr Trude Dymedal, Inger-Helene Nybråten og Anne Jaren. Godt fremme. De er der alle, som de pleier å si på øvre hold. Og Matikainen her med nummer 1 på brystet altså, men Gilly Brygger, som er en steier, snart 32 år. Hun ble altså nummer 4 på 20 kilometer i OL. Jeg mener jo at hun er steier bare fordi hun er 34 år. Ja, hun er 32, sa jeg. 32 var det du sa, ja. Nei, men hun har utviklet seg til å bli en god langrennsløper internasjonalt sett, og er klart best på de lange distanser, men har vel også en liten fordel vanligvis, i alle fall når det er fristil. Men her har hun begynt optimistisk. Og hun er vel da, i likhet med flere andre her, redd for å bli liggende bak i tilfelle toget skulle gå foran. Det er altså en ganske kraftig stigning her på denne første sløyfa, mellom 2 og nesten 3 kilometer, så der vil nok noen prøve et rykk, kan jeg tenke meg. Start nummer 14 er altså Marit Woll, som ligger på annen plass her. Presser seg inn mellom de to sveitsiske jentene, og nummer 2, som vi har hørt, Marie-Helene Westin. Og Marit Woll, hun har jo gode resultater å vise til på lange løp også. Der hadde vi nummer 19, Britt Pettersen, også gått med fremme. Marit Woll ble nummer 3 på den første 30 kilometeren jentene gikk. Det var i verdenscup i Falun for et par sesonger siden. Og... det må vi si var såpass bra, og det var klassisk i dag, slik at vi har visse håp om at Marit kan finne igjen noe av den formen hun hadde tidligere på sesongen. Vi ser at noen begynner å få problemer allerede. Skal vi se hvem som kommer der. Det er nummer 56. Og det er Solfrid Bjerkeli fra Nord-Trøndelag, og nummer 38 er Delphine Burlet fra Frankrike. Og nummer 59, som er Anne Haug. Og så kommer det en etteranmeldt som vi så bak der uten startnummer. Ja, det er tidlig løp altså, og foreløpig så er det vel omtrent som i en fellestart på sykkel. Det går oss vel bare og skal kontrollere og se hvordan konkurrenten oppfører seg, og prøve å passe på at det ikke da skulle skje noe som de burde ha vært med på. Her var det mye hjemmestrikket. Flotte mønstre. Det er jo mye diskusjon da om det skal gås fellestart i langrenn. Noen vil jo da ha det til at det blir for tilfeldig, og at noe av charmen med langrenn forsvinner med fellestart, men det er vel muligens slik at langrennsporten må henge litt med hvis den skal holde tak på publikum, spesielt i Mellom-Europa og på andre kontinent. Er det slik at det er veldig fascinerende, publikum føler tiltrekning mot det som blir avgjort ved at førstemann i mål er vinner. Vi så det var et passeringspunkt her, men med vilje så tok vi ikke noen differanser, for det er jo, de ligger jo på hjul, eller på, hva skal vi kalle det, ski? De ligger på ski. De ligger på ski, ja. Ja, ja, jeg vet ikke om han hører ikke på oss, han der. Hvis det ikke var TV han hadde da. Det er jo så mye nymotens ting nå. Det var jo ikke som i gamle dager, den gangen vi gikk Holmenkollen i
1988, da den første 50 kilometeren startet på Majorstua. Og gikk 2 ganger 25 kilometer. Da det vel en håp om at du kom i mål til lørdag, da. Da Torjus Hemmestveit fra Morgedal vant. Nå det slik at når vi snakker om verdenscup, så har jo Marjo Matikainen alle tiders sjans til å vinne verdenscupen. Det vil si mye rart skal skje om hun ikke gjør det. For hun leder altså, og hun vil få påplussa. Det poengtall hun får på den 30 kilometeren vil hun få direkte påplussa til sine allerede 82 poeng. Og det så vidt klart det forsprang hun har, spesielt når vi ser på hvordan hun har fått det og hva hun kan stryke, at det skal mye til om noen skal frarøve henne sammenlagt seieren i verdenscupen i år. Og det betyr at hun vinner verdenscupen for tredje året på rad. Vi husker jo her for 2 sesonger siden da hun slo Marianne Dahlmo med 1 eneste fattig poeng i en thrillerinnspurt her på 10 kilometer i Kollen. Her vi vel nesten oppe ved, bortimot ved Frognerseteren, eller nærmere oss Frognerseteren. Så nå skal de altså opp der og snu og vende sydover igjen da. Og de har vært igjennom et par stigninger nå, så nå skal vi se om det begynner å dra seg ut feltet. Her det også masse tilskuere. Det det som noe av skjermen nettopp ved Holmenkollen, og vi gleder oss til 5 mila på lørdag hvis det blir fint vær. Se på disse bildene her dere. Det nærmer seg våren. Heldigvis, nok en gang. Noe av skjermen dette at publikum finner vei ut i løypa, som vi ser egentlig få andre steder i verden. Vi ser det kanskje i Falun og i Lahti, men typisk det jo her i Holmenkollen. Oslo, at det nesten mer tilskuere ute i løypa enn det inne på stadion. Ja, de har vært ute i drøye 12 minutter nå. Det betyr at de vel på løypas høyeste punkt og forbi det. De skal altså nedover denne Styggdalen da, skal vi se hvordan det går der. Før de kommer inn på stadion, rundt på Gratishaugen, og inn til runding, og så skal de gå omtrent samme løypa i de 4 neste rundene, men de går ikke denne lille runden om selve hoppet. De går mer direkte ut, slik at den blir noe kortere da. Og vi gjentar da at godt med fremme var alle de som vi venter skal gjøre seg gjeldende til slutt på denne 30 kilometeren. Der var Matikainen og Westin, og der var Dalmo, Kervisniemi, der var Nybråten, Dybendal, Mete, Jaren, Kratzer, Gillibrygger, som var i spiss. Og der var Annette Bø og Marit Woll, og Britt Pettersen så vi også der på en cirka 15-20. Plass så tidlig. Men hun startet jo da i en andre rekke, og så skal vi vel da se om det har skjedd noe med feltet som snart skal komme trampene her på den første runden på denne 30 kilometeren. Og vi husker at av året så lå altså nummer 14, Marit Woll, på en annen plass sist vi så dem. Skal vi se hvordan det ser ut nå? Ja, det en norsk jente der. Det Marit Woll til venstre der, sammen med nummer 2 der. Og her ser vi at det vanskelig utforkjøring. Her kan det skje ting. Vi altså nederst i denne Styggdalen, som det heter. Marie Helene Westin i hvert fall der, nummer 2, og så det nummer 14, Marit Woll, som faktisk leder. Og så har vi Mario Matikainen, start nummer 1. Og vi ser at de går og lurer på hverandre, titter til siden hele tiden. Start nummer 15, det Anette Bø. Og nummer 12 Kristina Gillibrygger. Nummer 7 ser vi til høyre der, det Trude Dymedal. Og nummer 42 det som har kommet seg opp der, og det Lene Pedersen. Og nummer 4, det Marianne Dalmo. Så har vi nummer 3 der da, som Greiner Petter, og nummer 19, som var Britt Pettersen. Og der har vi nummer 13, som Manuela Di Centa, ble nummer 6 på 20 kilometer i OL. Det var fristil, og vel kanskje bedre der. 23 bakerst der Nina Scheime. Nina Scheime, ja, fra Kjelsås. Kjelsås som vel fyller 75 år i går, tror jeg det var. Gratulerer med dagen, Kjelsås. Og det var altså da 3 Kjelsås-jenter med i dette feltet, og det forteller om bredde og om kvalitet. Både Marit Woll som leder, Trude Dybendal som var godt med, og Nina Scheime som avsluttet dette store feltet, Kjelsås-jenter. Og Nina Scheime har jo da kommet fint tilbake etter den skaden hun pådro seg før jul. Det var jo faktisk i slutten av november.
Så er vi da inne på Holmenkollanlegget igjen. Vi så altså før vi zoomet inn der, så vi denne broa hvor de passerer da på alle inngående før de skal opp på Gratishaugen og denne runden der. Og dette er et kjent bilde for dere som har sett sendinger fra Holmenkollrennene tidligere. Og stadig ser det ut til å være Marit Wold som innehar teten. Hun har med seg Matikainen og Marie-Helene Westin, og det er en liten luke der, men prøv å ta en differanse fra Marit Wold og tilbake til i hvert fall noen av løperne. Vi greier ikke alle, og det er jo interessant også. De ligger jo helt hakket helt. Sannsynligvis er det bare justeringsfart igjen, og de tetter nok den luka ganske fort. Der passerte Marit, så får differansene selv. Da passerer vi da tett i tett, men vi ser vi kan droppe de der, og så kan vi ta den neste puljen. Hvis vi får beholde bildet litt til. Ja, nummer 13, der går vi tilbake, det er fint. Det er sånn vi ofte skulle ønske oss fra utlandet, at de hadde rot å stå litt på et bilde. Skal vi se, var det 24 der, 23 sekunder. Nei, det var vel ikke 24. Det var nummer 24, ja. Var det det, Marit Elvos? Det var det. Og denne jenta her har også kommet litt på etterskudd, som vi ikke så numre på der i den Odlo-drakta. Men nå skal vi se på teten. Marit Wold altså, Annette Bø, Trude Dybendal er det norske innslaget lengst fremme, Marjo Matikainen, Marie-Helene Westin, Kristina Gillibrygger, og hekta nesten Annette der. Vi så at Marit Wold tittet seg tilbake, kanskje for å få litt drahjelp av noen av de andre norske. Dette er som vi har nevnt omtrent som et sykkelritt, hvor de ligger og liksom veksler om å dra. Og vi ser at de kjente fra Italia har klare problemer, og det har skalaven det løpere bak. Det var på langt ned 50 løpere som var i det forreste feltet. Vi skal telle de litt nærmere når vi får de inn her utenfor vinduet vårt. Men ganske mange hadde fått store problemer. Og dette var vel nummer 26, ja. Solveig Pettersen. Ja, Solveig som var spådd en stor sesong etter å ha fått trent bra i hele år, men har hatt store problemer det meste av sesongen. Må du smile når du tok en bilde av oss? Så er det Marjo Matikainen som hadde fått noen meter der til Marit Wold og Marie-Helene Westin, Gilly Brygger, og så fulgte Dybendal og Annette Bø og den resten av den norske gjengen, for det er mye norsk fram i det. Det er jo synd selvfølgelig at ikke de sovjetrussiske jentene er her, men når de ikke er her, så er i alle fall resten av det som teller på plass. Og nå er de opp denne kneika, som vi vel kan kalle for Oddvar Brå-kneika. Jeg synes vi skal døpe om den til den. Det var jo der han brakk staven under denne fantastiske stafetten i 1982, akkurat der omtrent, ja. Oddvar Brå som vel går sitt siste Holmenkollrenn, sin siste fem mil på lørdag. Er det i hvert fall rapportert, men man vet jo aldri når det gjelder den karen. Og Matikainen har i hvert fall fått sitt før i dag med fine, faste spor. Vi ser der, og der, ja, hun har fått 2,5 sekunder. Men vi kaller det fortsatt justeringsfart. Skal vi det? Ja, det tror jeg vi må nesten gjøre, altså, ellers så tror jeg vi er på tynn is her. Nei, ja, det er ikke så mye is her inne. Kaffen er i hvert fall varm. Men vi var inne på dette med føre, det er jo slik at Matikainen har, og er relativt tung, ja, alt er jo relativt da, men i forhold til en del av de andre løperne, ikke har stor, nei. Nei, men det skal jo også noe til. Har stor muskelstyrke, og slik som før var her i fjor med mye løs nysnø, da har du store problemer. Så er det litt drikke hun får. Passer på væskebalansen. Så er Marit Wold ute i sporet ved siden av, og Marit Wold glir bra, hun. Og det er jo noe av det som kan komme til å spille en ganske stor rolle. Det er nyansene på skipprepareringer. Det skal ikke mye til før det gjør ganske bra utslag mot slutten av knallhard 3 mil. Nå vet jeg ikke om det har satt opp noen premie for spurtetapper her, men det så ut som Marit Wold hadde tenkt at målet seg til å passere først. Britt Pettersen lå i den pulja som kom bak de aller første, men det er jo selvfølgelig ikke mye det snakker om, og Trude Dybendal går på utsida her inn mot runding. Og nå skal vi se. Tianne Jaren ligger på en fjerdeplass.
Det er 13, 14, 16, det er 20 stykker som danner den første pulja som blir avsluttet av Britt Pettersen. Og Manuela Dicenta er den 21. jenta, og hun har et problem med å tette luka til Britt, som er bakerst i det feltet som kommer først. Her ser vi Britt Pettersen bakerst. Skal vi se hvor mye det er tilbake til henne da, fra, skal vi se, det var altså 11 sekunder da, fra Marit Wold og til Britt Pettersen. Og så nummer 39 ligger først i den neste her, det er Balazova fra Tjekkoslovakia. Hun passerer nå hvert øyeblikk utenfor bildet, men like foran kongetribunnen, og hun er nå 32 sekunder etter Marit Wold. Og da er vi altså ferdig med den første runden. Så skal de ut da på neste, de fire neste sløyfene, de er på 5,85 kilometer for å være helt nøyaktig, og de følger stort sett samme sporet, unntatt denne lille kroken opp om hoppbakken, eller nesten hoppbakken, og disse smørbodene. Og stadig så glir det lett unna, ser det ut til, for Marit Wold, Marjo Matikainen, Marie-Helene Westin. Nå var det en tur nedom ski... skytterarenaen, faktisk. Og nå er det Evig Kratzer som har kommet godt opp der på... Ja, hun ligger i andre par innvendig nå for å bruke travterminologien. Er det dødens? Nei, det er første par holdt jeg på å si utvendig. Er det det, ja? Ja. Synes det så mer ut som dødens akkurat det der, ja. Det kan jo bli det hvis to foran ramler. Men hun går altså i rygg på Marjo Matikainen da, Evig Kratzer, som hun tog bronse på 5 kilometer klassisk i Oberstdorf i fjor, men som ikke lyktes helt slik hun vel hadde trodd i Calgary. Så var det litt klababab bak der, det så nesten sånn ut at noen hektet i hverandre, men det skjedde vist ikke noe galt. Men foreløpig har jo dette gått eksemplarisk for seg, og når vi fortsetter det slik, så blir det i alle fall rettferdig. Nummer 7 der er Trude Dybendal, ligger på 4. plass kanskje, 4. eller 5. plass. Det er nummer 12, Gilly Brygger fra Schweiz, som er aggressiv her og vil tydeligvis opp og ta teten, ser det ut til. Ja, det er jo hyggelig av henne. Så slipper Marit Wold å dra alene. Marit Wold har et par glipptak der. Det er ingen grunn til engstelse under i alle fall. Det er jo om å gjøre å smøre så glatt den bare tørr. For den taper voldsomt på å ha for dårlig gli. Og når det er festesmøring som her i klassisk, så utgjør jo feste da en stor del av glien også. Her ser vi det er 3 spor utgående. Så her er det ingen grunn til å bli stengt inne. Og Marianne Dalmo med nummer 4 var godt med. Kervisniemi nummer 5 lå like bak Marianne Dalmo, så alle de antatt sterkeste er godt med. Nummer 9 der så vi et glimt av Havranchikova. 42 Lene Pedersen var også med i det feltet. Hun som gikk siste etappe på Norges annet lag i Falunstafetten forrige helg. Og det er hyggelig at Lene, som jo er klassisk spesialist og går for Hercules, Telemarks klubb, at hun har funnet tilbake til takter som ligner mer på det vi hadde trodd hun skulle vise gjennom mestedelen av sesongen. Men hun hadde visse problemer her tidligere i sesongen. Dette var altså rekkefølgen etter den første sløyfa da, med Marit Wold. Bare 0,6 sekunder foran Matikainen, Marie-Helene Westin, Anne Jahren, Anette Bø, Trude Dybendal, Evig Kratzer, Marianne Dalmo, Inger-Helene Nybråten og Karlsson fra Sverige. Jeg kan i alle fall si at det mangler et navn her som vi så. Det var nummer 12, Brygger, Gilly Brygger fra Schweiz, som også var med der, men det er ikke så lett å få med seg alle navnene i farta når vi passerer, så vi får vel bare si at alle de beste var samlet i den 20 jenter sterke pulja som fører den 30 kilometeren. De var der alle. Eva-Lena Karlsson heter hun. Ja, nå er de ute da i andre sløyfe altså, nærmer seg Holmenkollveien, eller har vel faktisk passert den og kommer opp til dette passeringspunktet vårt som vi har ute i den andre sløyfa. Skal vi se om det er begynt å bli noe mer differanser, eller om de henger sammen alle disse cirka 20 som lå i første pulje. Dette er altså en repetisjon av rundinga. Her ser vi da Kapell igjen i bakgrunnen, og vi venter da på at de skal dukke opp. De er altså ikke innom kapellet, for å understreke det.
Marit Woll og Evi Kratzer i spiss. Og bak der Gilly Brygger fra Schweiz, Marie-Helene Westin. Og i rygg på Westin har vi Matikainen. Og i ryggen der på Gilly Brygger har vi startnummer 23 nå, som Nina Scheime. Og det imponerende av Nina. Og Anne Jaren følger i rygg på Nina Scheime, hun har startnummer 10. Og i rygg på Matikainen nummer 8, som Pjerkomete, god klassisk løper. Kervisnemi nummer 5 der. Kunne det se ut som Marit Woll begynte å få bittesmå problemer med å henge på? Jeg vet ikke. Ja, det håpløst å uttale seg om, men det kan jo også variere litt grann da, selvfølgelig, ettersom underlaget stemmer, om det går opp for eller ut for. Men å tippe at Marit, som har vist så optimistisk åpning allerede nå, får problemer, det er vel drøyt. Neida, hun oppe på siden igjen. Det kunne se ut som hun liksom tittet seg veldig ofte over skulderen for å få hjelp bakfra. Og det kan jo noen ganger være et svakhetstegn. Ja, og sola varmer mer og mer her i området. Det vil sikkert bli like fin påskestemning i dag som det var i helgen på lørdag og søndag i forbindelse med skiskytingen. Og så vel Marit oppe og nærmer seg dette passeringspunktet etter 8,2, altså 2 kilometer omtrent, da, ut i den andre sløyfa. Så får vi da en rapport som går ut på at det har vært et voldsomt fall. Ikke nå, men i første runde. Så jeg kan bare ta det med ro. Vi har sett det etter det fallet. Men Grete Ingeborg Nykkelmo, for eksempel, hun var innblandet der, og det gikk vist ikke så bra med startnummer 41, Grete Ingeborg Nykkelmo, som vel knapt å finne i løpet lenger, eller i alle fall da fryktelig langt bak i så fall. Og nummer 3, Simone Greiner-Petter, var også innblandet. Så utenfor våre kameraer så har det altså vært litt knall og fall. Manuela Di Centa, ser vi, startnummer 13, var 22,7, 23 sekunder etter teten nå. Og her kommer start nummer 39, som Balazova, som jo ledet denne andre puljen sammen med nummer 24, som Marit Elvos. Og de rundt 40 sekunder bak, der 40 og et halvt sekund etter. Og da begynner det å bli litt differanser av det. 46, det Nina Østvold. Nummer 31 Eia Hytiainen, og 55 Ragnhild Brattberg. Skiorienteringsverdensmester er 59 sekunder etter. Og når det gjelder Marit Elvos, for eksempel, som vi så der, hadde falt langt tilbake. Hun var også med i fallet, blir det rapportert. Og 25 der, Anita Moen, har vel også kanskje vært innblandet. Det tydelig det at det fallet der har ført til at noen har blitt hengende på etterskudd. Og det var Terje Dalby som kom inn her til oss og fortalte om dette fallet, som dessverre da har ødelagt løpet for en del. Det altså ikke minst nummer 3. Simone Greiner-Petter fra DDR, av de som var lengst fram i verdenscupen, var innblandet. Og fallet var nettopp i denne styggdalen som vi advarte litt for, som vi så nederste del av i bildet vårt. 28 her, det Sandra Parpan fra Schweiz. 52, det Hege Kjøgersen. Og vi ser at det nærmer seg 2 minutter etter teten. Start nummer 30, det Ivana Radlova. Og her ser vi deg som har vært ute og falt. Er ikke det Karin Lambergskog? Ja, det kan minne om det. Ja. Det kan minne om Karin Lambergskog, og det var da veldig så trist for både Karin Lamberg og for alle de andre som har vært med på dette her. Hun holdt seg til skulderen, la oss ikke håpe hun har fått skulderen av ledd, for det vondt, for det har jeg hatt mange ganger. 58, det siste startnummer det, Berit Lund, og startnummer 3 som vi ser, Simon Greiner-Petter. Ja, det var virkelig triste greier, og da gjentar vi det altså at i det fallet der var involvert nummer 3 Greiner-Petter, der var involvert nummer 41 Grete Ingeborg Nykkelmo, som vel ikke hadde all verdens forventninger for dagen, men allikevel, og der var også Marit Elvos blant andre, Anita Moen måtte ha vært med der så langt etter som Anita hadde kommet, skulle tro så gode takter som hun har vist hadde vært med i dette tetfeltet, både hun og Marit Elvos, i alle fall så tidlig i løpet. Men det sånn som skjer når det fellesstart, og jo selvfølgelig da et argument for de som ikke synes at langrenn og fellesstart har noe med hverandre å gjøre, bortsett fra når det gjelder stafetter da. Ja, jeg jo av de som hevder at jeg håper aldri vi helt mister i hvert fall disse 30 sekunder startene. Vi kan ha en blanding som det med fristil og klassisk,
men også at det en blanding av fellesstart og individuell start. Ja, her har de hermet etter svensken i Canmore og malt seg i ansiktet. Får håpe målingen går, ja. Og dette liksom noe av det viktigste ved, skal vi si, miljøet rundt Holmenkollen. Det den lille kaffekoppen. Og den lille kosen, eller den massevis av kos som i forbindelse med slike arrangement når det fint vær som det i dag. Og lørdag og søndag, da 50 kilometer går på lørdag, og kombinert hopprenne på søndag, da bør det bli tusenvis på tusenvis av tilskuer her oppe. Ja, jeg tar av meg headsetet. Og da skal vi altså snart vente på å få se på tetgruppa igjen. Det skal vel ikke gå så veldig lenge. Vi altså ute da for nye seere på den andre runden. Og det skal altså da gås fem runder. Og de på cirka 6 kilometer i snitt. Og dette fallet som vi har snakket mye om, det har altså da felt en del løper, men hvilken nøyaktig som har vært med der har vi jo ikke da full oversikt over, da det foregikk utenom våre kameraer. Men Inger Helene Nybråten, Marit Woll, Anne Jaren, Ina Scheime, Marianne Dalmo, var i alle fall ikke med. Slik at vi har alle våre antatt beste da, minus Anita Moen og Marit Elvos, med fremme i den 20 jenters store gruppa som fører denne 3-mila, eller som vi førte den sist vi så de. Og det var altså litt lenger opp enn det bildet vi nettopp hadde, dette bildet her. Litt lenger opp at dette fallet skjedde. Dette nederst i den såkalte Styggdalen. Den har jo da fått navnet sitt med rette. Og det er det fall. Og det var en finsk jente, var det det? Ja, det kan minne om Matikainen. Og så det mer i fall. Det var en svensk jente, var det med Westin? Ja, det kunne virke som det var Westin. Men det virker som de norske var lykkelig forbi. Ja, det ganske tett der, ja, og ganske trangt. Og hvis en ramler litt på tvers der, så går det fort galt hvis de kommer for tett. Men det gikk jo rimelig bra dette da, men her kan det tydeligvis bli dramatikk. Tre norske jenter i teten. Men det virket jo ikke det som hverken den finske eller den svenske jenta fikk noe skade i disse fallene, heldigvis. Men at de tappte fart og at de tappte rytme, det jo helt sikkert. Vi ser Marie-Helene Westin der. Start nummer to, altså. Og Mario Matikainen lenger fremme. Her får vi dette på nytt igjen. Jeg kan ikke skjønne at det skal være så veldig vanskelig å stå ned der, som det kan se ut. Det jo klart det blir jo en viss fart, men så også den første jenta der hadde problemer med å holde balansen. Og det går jo selvfølgelig sikkert bra unna, men det kan vel tyde på at enkelte av jentene nok burde kanskje skjerpe seg litt når det gjaldt ferdigheter i utforkjøringer. For akkurat der var det jo fine spor og alt mulig. Vi så en av de sveitsiske jentene som mesterlig manøvrerte unna, så det tydelig at sveitserne, som jo vant til alpint, at de kanskje noe dyktigere enn de andre. Så kom vi da inn til denne passeringen på broa med fortsatt norske jenter i teten, men det jo helt jevnt foreløpig da. Vi ser at Anette Bø fint fremme, ligger likt med Marit Woll. Og Inge Helene Nybråten var i ryggen, og der passerte nummer 7 Trude Dybendal, og der har vi Marianne Dalmo.
Og Mario Matikainen passerte akkurat der, ja, ca. 8 sekunder bak. Og der Westin 12 sekunder bak. Og Britt Pettersen også med der. Og her har vi da navnet med del mot 20 er det. Det er to like Pykkönen. Men det er altså 23. Det er fire norske jenter foran, og det er Anette Bø, det er Marit Wold, det er Nina Scheim, og det er Inger Helene Nybråten. Det er et flott bilde. Ja, det er nesten hele det norske stafettlaget der. På samme etappe. Og vi har Maria-Lisa Kervisniemi med nummer 5 der. Lurene bak. Sammen med Edith Kratzer. Så ser vi Mario Matikainen der med start nummer 1. Spørsmålet hva det vil få å si for Matikainens videre løp. Og dette er vel Westin. Westin, ja. Nummer 2. Ja, lå godt fremme Westin hele tiden. Kan fort skje at den stivner lite grann, kommer ut av rytmen, og det er langt, langt, langt igjen, altså vi er bare i den andre runden. Og det betyr at når de er inne til runding her, så har det ikke gått mer enn ja, hvor langt har de gått da? Da har de gått rundt 12 kilometer. Ja, nok så nøyaktig også 12 kilometer. Men jeg vil støtte det som Kjell Kristian sa, disse sporene, dere ser jo selv hvordan sporene er, det er dype, fine spor hele veien, og hvis de tør å holde seg i sporet, så er det jo merkelig at de skulle falle, i hvert fall akkurat der. Det er litt mer svinger, litt lenger opp i Stygdalen, så der skjønner jeg at det kan bli fall, men akkurat der hvor dette fallet skjedde, er det kanskje litt merkelig, men bevares, det kunne ha ligget noe i løypa, eller hun prøvde kanskje å skifte spor, akkurat i det fallet skjedde. Jeg synes at Marie-Helene Westin sliter litt her nå. Og Marit Wold, Anette Bø, Inger Helene Nybråten, Nina Scheime, er altså kvartetten i teten. Og bak sliter altså Marie-Helene Westin litt etter fallet sitt, og Mario Matikainen er litt på etterskudd, men vel ikke mer enn at hun skulle klare å tette den luka der. Kervisniemi har fulgt stille og rolig anonymt med. Og vi vet at Maria-Lisa Kervisniemi har mye krefter. Og er jo klassisk spesialist og bedre desto lengre der. Der har vi Matikainen i fin kontakt. Men nå skal vi se på Marie-Helene Westin. Der har vi Britt Pettersen med nummer 19. Og så er det vel bak der kommer Marie-Helene Westin med start nummer 2. Og se, hun ser ut som hun er like før hun gir seg, synes jeg. Ja, det ser ikke bra ut det der, altså. Vel der. Ja, det ser ikke bra ut. Skulle ikke undre meg om Marie-Helene Westin ville bryte løpet når hun kommer inn hit til runding. Men vi får se, vi får ikke håpe det. Så litt stiv og litt merkelig ut i måten å gå på der. Inger Helene Nybråten nå opp i teten. Heia Skrautvål. Og Nina Scheime, energisk. Og vi ser at hun stadig har denne skinna eller dette støttegreia på venstre beinet sitt. Og det er ganske imponerende at hun har klart å holde både form og ikke minst humør ved like, tross den motgangen hun hadde som gjorde at hun da missa OL i Calgary. Du kan i hvert fall si at venstrebeinet er i form. Ja, det er faktisk det. Og når det gjelder gli her, så er det vanskelig å se noe særlig utslag. Det er jo alltid slik at den som kommer bak får hvile seg litt i oppvarmet spor, så det ser ut som Maria-Lisa Kervisniemi for eksempel har veldig god glid, men det er vel store muligheter for at det er bare fordi hun kjører i litt oppvarmet spor og slipper luftmotstand. Ja, 12 kilometer som dere ser. Det er altså 6,2 pluss 5,85, så det er noe som skal altså helt nøyaktig være noen få meter over 12 kilometer da. Men passeringspunktet er på motsatt side. De går i akkurat helt i enden av hesteskoen her inne nå. Og så går de utover igjen og skal passere. Og nå har Britt Pettersen problemer, for hun har faktisk begynt å slippe her inne, Britt Pettersen. Og har en luke nå, Marianne Dahlmo er nest sist i dette feltet, som nå talte 18 jenter. Vi ser om en nummer 4 der. Hun har nummer 43, Inger-Lise Hegge, like bak. Britt Pettersen skal vi se. Der, hun er 13 sekunder etter teten nå. Vi ser henne der, nummer 19. Jeg synes nok at Britt har virket litt død i frasparket sitt i de to første rundene.
og har holdt seg langt bak også, hvilket vel ikke tyder på at hun føler seg veldig sprek. Og Westin, hun fortsetter, hun bryter ikke, hun lå nå 26 sekunder etter teten. Og har selvfølgelig en liten mulighet til å komme seg opp hvis hun skulle bedre på den fysiske formen I løpet av de nærmeste, men slik det virker så bare taper hun, slik at jeg tror at Marie-Helene Westin har fått nok av denne tremila. Alt tyder på det I øyeblikket I alle fall. Om det var fallet som var årsaken til at hun plutselig fikk det så vanskelig, eller om det var rett og slett at hun var sliten da hun falt, det vanskelig å si. Når vi sier fallet, så mener vi ikke hans fallet tidligere rennleder I Kollen. Det jo et fint navn på en rennleder. Ja, det de samme I teten, og det mye norsk her. Det jo hyggelig, det var jo for så vidt også ventet. Og stadig gått med fremover, der ser vi Britt Pettersen, nummer 19, som har måttet gi en luke der. Det et klart svakhetstegn, så vidt tidlig I løpet. Og Inger Helene og Annette og Maria-Lisa Kervisnemi virker sterke. Og ser ut til å bare gå og kose seg I det fine været. Nina Scheime der. Vanskelig å si hvor lenge Nina vil klare dette kjøret og tro at hun skulle kunne henge med helt inn og kjempe om de to-tre første plassene. Det vil vel være å forlange for mye av Nina. Men hun har sikkert ambisjoner om det selv, for hun gir seg ikke. Og akkurat I det siste bildet synes jeg at Anette Bø virket veldig pigg og frisk, men selvfølgelig bildet kan lyve. Det kan jo hende hun ligger langt etter ved neste passering for det. Og som I så mye annet så det egentlig bare differansene som viser helt riktig hva som I ferd med å skje. Og der har vi nummer 36 også med, som Klimkova fra Tjekkoslovakia. Og vi har Gilly Brygger, nummer 12 fra Schweiz med. Vi har nummer 11 Evi Kratsa med. Vi har nummer 9 der som Avransjekova med. Og nummer 10 Anne Jaren. Og vi har Pirkomete. Og Mario Matikainen, som nå danner baktroppen, men som ser ut til å ha fin kontakt og flyter fint med I det tempo som Inger Helene bestemmer. Nummer 4, Marianne Dalmo, så vi også et glimt av der. Hun virket som hun hadde litt problemer I øyeblikket, men det kan jo bare være taktikk dette her, at hun ligger der og lurer, og så smeller til. Så litt sigen ut også inne ved runding her, men som sagt, som Jon sa, det kan godt bare være at hun... Den har ofte bra oversikt når den ligger bak her I en 17-18 jenter stort felt, så kan den liksom ha fullt overblikk over alt som skjer. Her da de første etter to runder, 12 kilometer. Inger Helene Nybråten, Anette Bø, Nina Scheime, Mario Matikainen, Trude Dybendal, Maria-Lisa Kirvesnemi, Vera Klimkova, Evi Kratzer, Anne Jaren og Pirko Mete. Vi har også Marit Wold som selvfølgelig glemt der, nummer 14, hun lå på tredje plass, selvfølgelig. Og det en repetisjon igjen vi ser. Og Inger Helene Nybråten skulle vel også ha både føre og løype og spor og alt med seg I dag. Og formen den virker å stadig være upåklagelig for Inger Helenes del. Hun var jo I form tidlig, vant altså på Beitostølen under det første mønstringsrennet. Og siden har hun holdt koken imponerende Inger Helene som altså har gjort et skikkelig comeback I år. Og det mye norsk her, ser vi. Ja, med to NM-titler til Inger Helene og verdenscupseier I Leningrad til Inger Helene. Så hun har hatt en fin sesong. Heia Norge, og det kan vi samstemme I øyeblikket. Ja, egentlig burde vi jo samstemme I det bestandige, og det gjør vi vel også egentlig. Vi nærmer seg denne passeringspunktet vårt, cirka 2 kilometer ut I andre sløyfe. Eller tredje sløyfe blir det jo nå da. Fortsatt I samme tid. Det altså tre finske jenter som farlige der. Matikainen, Kervisniemi, Pirkomete I alle fall. Det to sveitsiske, Kratzer og Gilly Brygger. Det to tjekkere der. Det nummer 9 som vi ser, Avransjekova. Som var den ene av de. Og så ser vi at Marianne Dalmo med nummer 4 har klare problemer, slik vi også synes hun hadde for noen hundre meter siden.
Og vi så ingenting til Westin der, så hun må ha tapt ytterligere. Hun lå altså ca. 20 sekunder etter teten her ved runding. Det spørsmålet ikke har tapt, eller 27 sekunder, unnskyld, tapt ytterligere. ...33 der som bra med, det Eva-Lena Karlsson, 22 der, det Liz Frost, og som mislyktes så stygt på første etappe i stafetten for Sverige i OL. 43 var Inger Lise Hegge. Og her har vi da Britt Pettersen, som alle kan se ikke har det bra, og det vanskelig å si hva som viktigste årsaken. Det går an å bomme litt grann med skivalg og smøringsvalg og prepareringsmåter også på dette føret, men en skulle vel kanskje tro at det meste har med form å gjøre. Marit Wold virker veldig sterk akkurat her. Var jo også kjent på å være en god steier. Den blir jenta fra Kjelsås. Og hun har jo vært i en down-periode rundt OL. Nå det håpet det at hun kvikner til igjen. 12, nesten 13 sekunder til bare tilbake til Marianne Dalmo nå. Her der så vi Marie Helene Stine. Ja. Skal vi se, hun har enda ikke kommet opp til passeringspunkt, og vi ser at det var 27 sekunder. Vi ser, hun må være nedenfor der da. Nummer 42 her. Det altså Lene Pedersen, som 30 sekunder bak. Og som altså lå godt fremme, men som har begynt å måtte gi noen sekunder til teten. Det begynner å skalle av, altså. Dette omtrent som en sykkelfellestart. Først så skaller en del av bakfra, og så begynner de å rykke foran. Og det skal bli veldig spennende når de går inn i sluttfasen av dette løpet og ser hva som vil skje. Men jeg synes at Marja-Lisa Kerusniemi har gått veldig billig. Det samme har jo da Inger Helene gjort, så vidt jeg kan skjønne. Og nettopp de to, hvis jeg skal kunne tippe, vil nok sannsynligvis ha med utfall å gjøre. Og Marjo Matikainen har vel kanskje heller ikke overanstrengt seg. Vanskelig å si hva det fallet betydde for henne. For Marie-Helene Westin så det ut til å være ganske avgjørende for hele løpet. Og en vesentlig grunn til at hun sakker stadig atterut og kanskje kommer til å bryte. 39 her, det Balazova, var 1,26 etter. 31, det Eia Hytjeinen, og 24, det Marit Elvo, som altså var innblandet av dette fallet i første runden. 34, og så kommer Westina, som har tapt voldsomt. 1,41 hun bak nå. Og 55, som hun hadde med seg der, det var da Ragnhild Brattberg. Og det skulle forundre meg mye om ikke Ragnhild Brattberg også var innblandet i dette fallet, som altså skjedde i første runde, eller i begynnelsen av utforkjøringene i Stygdalen. Hun burde jo kunne greit å orientere seg utenom det fallet, synes jeg. Han verdensmester i skiorientering. Her får vi repetisjon av passeringen etter 14, eller drøye 14 kilometer. Med Marit Wold, Inger Helene Nybråten, Kerusniemi. Nummer 7 som Trude Dybendal, og nummer 15 Anette Bø i tett. Skal de altså opp nesten til Frognerseteren før de svinger og kommer ned igjen gjennom Stygdalen. Der mye kan skje. Hvis en av de første faller der, så kan det jo skje utrolige ting. Da gjelder det bare å være heldig da, greie å styre utenom den bølingen som ligger der. Men nå det jo blitt mye greiere da, i og med at det ganske få relativt sett med lengst fremme, bare en 17-18 jenter. Det atskillig verre slik det var ut fra start, med 59 jenter på startstrek altså. Dessverre uten de sovjetrussiske jentene som gjorde det så stort i OL. De var heller ikke Falun, og det var i siste liten at de meldte avbud også til Holmenkollen etter å ha vært påmeldt, og det jo alltid kjedelig for en arrangør. Men, det får ikke spille noen rolle. Det viktigste for å vinne, det jo å stille opp, så vinneren av denne 30 kilometeren, han god som, eller hun god som noen, uansett sovjetrusser på startstrek eller ei. Og vi altså inne for nye seere i den tredje runden på denne 30 kilometeren, som altså verdenscupøvelse i Holmenkollen, og været det ser ut til å være veldig bra. Litt sur vind er det kanskje,
Men det blir nok bedre og bedre ettersom sola tar tak utover dagen. Og vi skal altså ha stafett for menn klokka 14:30, 4 ganger 10 kilometer klassisk. Og jeg snakket med Vegard Ulvang i går, og da sa Vegard at i dag skulle de klå svenskene, så får vi da håpe at Vegard har rett i det. Ja, det var ikke Karin Lambergskog som vi så gikk og holdt seg på skulderen. Vi har fått beskjed om at det var Karin Svingstedt, det var altså en svensk jente. Og hun er under behandling, ikke noe alvorlig, men til behandling hos Ingar Lerheim, legen. Men Karin Lambergskog, som altså var på startstrek, hun har vi heller ikke sett noe til i det siste, så det kan vel tenkes at også hun var involvert i dette fallet, som altså da felte Grete Ingeborg Nykkelmo, som Marit Elvos var innom, Marit som stadig har tapt til teten, der nummer tre Simone Greiner-Petter var innblandet, og hun har jo da forsvunnet så langt bak at all sannsynlighet taler for at hun har gitt seg. Ja, jeg vet ikke om dette den nye frisyren for 1989. Det finnes i alle fall ingen muligheter for at du noensinne skal få en sånn frisyre. Åja, det mye pent i plast. Jeg har begynt å spare, altså. Får sende kanskje en hilsen oppover til våre veninder på Øyer, Margit, som har sendt nedover vinebrød og deilig kaffe til oss. Takk skal du ha, Margit, hvis du sitter og hører på. Det smakte deilig. Så hvis jeg er borte fra tid til annen, så er det fordi jeg spiser vinebrød. Og nå skal vi da ha de ned i bunnen av denne utforkjøringen i Styggdalen igjen, der vi altså sist så at det var fall av Marie-Helene Westin og av Marjo Matikainen. Marie-Helene Westin som har stakket veldig langt etter og er, ja, var det ikke 1,40 hun var bak sist, men her går det bra, og her er det finsk identiteten, og det virker da mistenkelig likt Maria-Lisa Kervisniemi. Vi følger godt med akkurat der, dere ser at sporene svinger en del, og det er jo veldig stor fart her da. Det gikk vist bra nå. Og det er nummer 5, ja, Maria-Lisa Kirvesnemi, som har tatt ledelsen og har fått en ørliten luke. Vi venter med passeringen på broa, hvor vi har et punkt. Styrken er jo Maria-Lisas fremste våpen, har hun sagt selv. Og er en god skiløper, men fremfor alt er hun sterk. Og stadig er Trude Dymedal nummer 7, nummer 14 Marit Wold, nummer 10 Anne Jaren godt med der, og nummer 23 Nina Scheim også. Og så ser vi sveitsere, finner og to svensker da, og Annette Bø var også med fremme. Hvis vi glemte et par norske jenter i farten der, så var det bare fordi at det litt vanskelig å snakke så fort. Men de samme som var med sist var med fremme, men vi ser ingenting til Marianne Dalmo. Start nummer 4, som hadde klare problemer. Her har vi jo, men hun har altså stadig problemer med å tette luker. Jeg ser at hun her er jo litt sånn slenget i stilen. Det kan jo være tretthetstegn, og glipptak har hun. Ja, glipptaket, det kan også være på grunn av at hun er stiv og sliten, som hun tydeligvis er. Da er det jo slik at hvis fraspark ikke stemmer, så blir det glipptak. For så glatt må de smøre at fraspakket må være perfekt for at skia skal sitte perfekt. Her har vi passeringspunktet vårt etter 17 kilometer. Her er altså i ytterkant av skistadion. Skal altså rundt Gratishaugen. Jeg gjentar dette for dere som ikke er så godt kjent her. Så er det jo hyggelig å vite omtrent hvor man er i geografien. Vi kan faktisk se akkurat dette punktet med det blotte øyet fra kommentatorbotene våre på den andre siden av Holmenkollveien. Og der ser vi at det har forandret seg i teten igjen. Hun prøvde kanskje et lite rykk, eller kan det bety at hun har bedre glid enn de norske? Maria-Lisa skulle tippe at hun ville holde seg foran ned i Styggdalen for det tilfellet at noen skulle falle, og det kan nok være taktisk fornuftig. Marit Wold kjører altså, Maria-Lisa Kervisniemi like bak, og nå er det ut en 2-3 sekunder. 3 sekunder, ja, til Anette. Skal vi se hvor mye det er, for eksempel det bakerste her i denne gruppa, det er 12,8 eller 13 sekunder. Og det var Havranchikova som vi så der med nummer 9, som altså hadde måttet begynt å gi noen meter, og så Marianne Dalmo som tydelig er på defensiven. Det får hver eneste meter, ta på litt. 27 sekunder nå. Og det har ikke vært noen vellykka sesong for Marianne Dalmo. Selvfølgelig så har hun gått mye god løp, så
En normal norsk langrennsjente, for å bruke det uttrykket, hadde sikkert vært veldig godt fornøyd med hennes prestasjoner, men nå har de jo store mål foran sesongen. Og Marit Wold Pigger, Kjørvis Neme med, og hva betyr dette? Skal vi nå få et avgjørende rykk foran der? Og blir det flere som kaster seg med på lasset? Det var jo bare snakk om noen ganske små meter og sekund, men det betyr vel at de bak, som allerede måtte ha litt mye melkesyre i bein og armer, vil få enda større problemer. Og vi får da gå ut fra at Inger Helene, Anne Jaren, Anette Bø og de andre som kom nærmest kontrollerer dette så noenlunde og blir med hvis det Maria Lisa skulle stikke. Så vi ikke bare får med oss Marit Wold lengst framme. Men det tidlig i løpet altså. Når de kommer opp her så de nesten ferdig med 18 kilometer, men det blir noen meter. Se her ja, her blir det luker med en gang. Skal de bare under denne broa de nettopp passerte over med passeringspunktet, og så de inne i denne Oddvar Bråkneika, skal vi kalle den det, så vet alle hva vi mener. Og de sveitsiske jentene var godt med. Marit Wold drar altså opp dette, som vi må vel kalle for et slags brudd. Skal vi se om det varer ved. Og Maria Lisa Kervisniemi følger på, tar ikke sjansen på å slippe Marit Wold. For hvis Marit hadde fått gå her, så det vel muligens grunn til å tro at de andre norske jentene hadde kjørt taktisk, og i alle fall ikke hjelpt Maria Lisa eller Mario Matikain eller noen andre ved å gå etter Marit Wold. Vi må vel regne med at de norske fargene kjører litt kompis her, slik det blir gjort på sykkel. Så det jubel inne på skistadion. Og det Anne Jaren da, som følger på tredje, har med seg Mario Matikain, som tydeligvis i full orden etter fallet. Det Gilly Brygg og det Eivik Kratzer. Det Anette Bø, og det Trude Dybendal, og det Nina Scheime, og Inger Helene var vel også der. Og det nummer 16 da, som med, det Kjerstin Måring fra det der. Og det nummer 8, Pirko Mete. Og det da nummer 30, hvem var det? Det var en tjekkisk jente, men jeg kunne ikke se navnet på i farta. Det var nummer 36, Vera Klimkova, ja. Og vi ser at Marit Wold greier å få faktisk en luke til Kirvesnemi også. Men det kan fort utlignes, for nå skal de ut for en liten bakke da, ned på selve skistadion. Da vi ser da om Kirvesnemi har noe bedre glid i denne lille utforkjøringen ved enden av denne sletta her oppe. Det jo her de går oppover først, og så snur oppover furua og kjører nedover igjen i sporet bare noen meter unna. Men nå det altså temperatur i denne 3-mila. Det har jo vært nok så statisk, bortsett fra det fallet da, som vi ikke fikk se, det svære fallet, og det, de to faller til Matikain og Vestin, som vi så, så har det vært nok så statisk og avventende, men nå ser det altså ut som det bevegelse her, og det Marit Wold som kjører, og det blir noen sekunder, om det blir bare en 3-4, så det ting som tyder på at Marit nå interessert i å forsøke å dra sin kurs. Ja, vi ser at feltet strekker seg mer og mer. Mario Matikainen oppe på tredjeplass. Og så det Anne Jaren da, start nummer 10. Gilly Brygger og Kratzer fra Schweiz var våkent med. Har du krefter til dette da, Marit Wold? Det skal bli spennende. Ser ut som hun har noe å kjøre med her i øyeblikket, Marit Wold fra Kjelsås og Norge. Og har ligget våkent fremme hele tiden og vist styrke, men Maria Lisa begynner vel å tette luka nå, så og har med seg Mario Matikain, har med seg Gilly Brygger. 3,5 sekunder ned til Kirvesnemi. Anne Jaren der, Evik Kratzer der, Trude Dybendal følger, de også Klimkova, og Nina Scheime med, Pirko Mete. Inger Helene 16 sekunder etter Marit Wold nå. Synes at Inger Helene også der virker som hun ikke hadde så veldig mye å svare med. Begynner å slippe noen meter. Bakerst her, nummer 9, Havranchikova, var 25 sekunder etter Marit Wold. Ja, vi ser igjen altså at fellestart, det ikke som noe annet. Stafett er heller ikke som noe annet. Og nå har jo Jon Hervig Karlsen brukt å si at stafett er stafett, så nå etter dette blir det vel at 30 kilometer fellestart er 30 kilometer fellestart. Det mye vanskeligere og lengre å si. Hvis vi har god tid, så kan vi jo si det. Her ser vi disse teltene som satt opp etter mønstret av Oberstdorf og Kenmore, hvor det servering av både det ene og både det andre, holdt jeg på å si, for å skape litt ytterligere miljø her oppe.
Så dere som har tenkt dere oppover på lørdag og søndag, dere har muligheten til å få både noe å tygge på og noe å leske strupen med I disse teltene som altså står nede på selve skiskytterarenaen. Men jeg må virkelig undres på om dette var taktisk lurt av Marit Wold. Hun virker altså der som uten å kommunisere med sine norske lagvenninner, to sjansen å sprekte feltet. Og de som kommer nærmest altså to finske jenter, det Maria-Lisa Kervisniemi og det Marjo Matikainen. Og de I ferd med å kjøre inn Marit Wold helt klart. Og det virker som noen norske jenter bak der har problemer. Så jeg skal virkelig lure på om dette var helt gjennomtenkt sånn lagmessig sett. Men hvis Marit Wold sterk nok til å gå inn her så, I tet, så var det selvfølgelig gjennomtenkt. Men det lønner seg altså å ha med flere norske fager for Marit Wold alene her. Hun har dratt mye også nå. Og det tapper selvfølgelig krefter. Og vel har hun mye krefter, det vet vi, når hun I form. Men dette at det blir kjørt så hardt foran at Inger Helene for eksempel har problemer bak. At Anette Bø for eksempel virker å ha noen små problemer for øyeblikket. De to finske jentene virker utrolig sterke. De ligger der og hjelper hverandre og lurer og lurer. Men så virker det kanskje som feltet I ferd med å tette seg igjen. Altså dra seg sammen igjen. Muligens det løy jo litt grann dette bildet. Ja, jeg synes at Nina Scheime og Anette Bø, de har problemer. De hadde ikke sluppet de så langt foran hvis de ikke har problemer. Anette Bø har jo helt klart problemer, og der går Inger Helene ut og forsøker, men det glir liksom ikke, det ikke noe futt I hverken dobbelttak eller fraspark. Og svenskene som var med lenge, nummer 22 og nummer 33 som Lis Frost og Eva-Lena Karlsson, de enda verre ute I øyeblikket, og nummer 9 som Havranchikova, som var med I hovedfeltet lenge, hun har nå også resignert. Det var Marit Wold som stelte I stand det rykket der, som sprekte feltet. Og det ser altså ut som vi mister I alle fall tre norske jenter på det. Her ser vi rekkefølgen da, med Marit Wold, Kirvesnemi, Matikainen, og dere ser differansene. Gilly Brygger fra Schweiz, Anne Jaren, Evi Kratzer, Trude Dybendal, Vera Klimkova, Tjekkoslovakia, Kjerstin Måring fra DDR og Nina Scheime på en tiendeplass. Deretter Pirko Mehta, Anette Bø, Ingrid Helene Nybråten. Anette var 14 sekunder etter, Inger Helene var 16 sekunder etter ved passering her inne. Og repetisjon av Marit Wold som leder ut på den fjerde runden av I alt fem. Og det et tappert forsøk som Marit gjør, men stiller altså stadig et lite spørsmålstegn med hvor lurt det Det hadde nok vært atskillig bedre hvis du hadde hatt med seg en norsk jente som da hadde følt seg pigg, så de kunne ha kjørt litt sammen. Vi husker jo hvordan brødrene Blomqvist gjorde I Vasaloppet I Sverige, de som så det da, da de dro fra resten av feltet med Oddvar Brå og Geir Holte nærmest da, og kjørte sammen den siste mila og vant. Kunne vært moro hvis Nina Scheime eller Trude Dybendal kom opp, så gikk de to sammen over mål, og så feiret de Kjelsås 75-årsjubileum på den måten. Da kunne de ikke komme alle tre da. Jo da, jo da. Bevares. Det har vært mye greiere. Men det jo bare to spor her, så da. Og så ser vi at Anne Jaren oppe I ryggen, og det kan være verdifull hjelp det for Marit Wold. Og vi ser også Trude Dybendal med nummer 7 litt lenger bak der, men der det en liten luke altså. Ja, det se hvordan det kjøres, det rene sykkelritten nå. Ja, det fascinerende. Nå vi inne I en veldig fascinerende del av denne 30 kilometeren, og Anne Jaren skal ha så mange slags takk for at hun føler seg sterk nok. Trude Dybendal har nok små problemer der med å nå igjen den fremste kvartetten. Nina Scheime det samme, og Inger Helene Nybråten helt klar på vikende front. Det kan forandre seg, men jeg må si jeg har ikke stor tro på det. Når hun først begynner å få problemer med kreftene her, så det vanskelig å få bøte på det noe særlig, for det sterke jenter foran. Og Maria-Lisa Kervisniemi har gått veldig økonomisk, og også Matikainen. Men Anne Jaren virker altså pigg, hun jo også full av krefter, den jenta, så vi skulle tro at 30 kilometer klassisk passte henne midt I blinken, selv om hun ikke akkurat viste voldsom form I Falun. Det var jo da skøyting individuelt. Så ut som Nina Scheime akkurat I det forrige bildet viste litt tretthetstegn der. Hun var litt sånn slenget I stilen.
Og nummer 15, Anette Bø, som har gått med fremme, har altså falt tilbake sammen med to svensker og Havranchikova. Svenskene det da Valena Karlsson og Liz Frost. Så det 20 kilometers passering. Det altså 10 kilometer igjen, så det ikke på langt nær avgjort etter løpet bevares, men det skulle undre meg eller oss mye hvis ikke en av disse som nå ligger i denne gruppa her ville gå seieren ut. Skal vi få en differanse her? Og nå går det vel ikke så veldig fort foran, for nå synes jeg det at de får brukbar kontakt de som kommer bakfra. Jeg synes Inga Helene nå virker som å ha med oss nært i dobbeltakka igjen. 8,5 sekunder bare nå. Det var jo faktisk 16 her inne ved runding. Som de har sagt, det kan skifte, men det var tydelig at det ble ikke kjørt så veldig foran. Det så vi helt tydelig. Anette Bø her. Hun har klare problemer for Anette. Hun var bare 13,9 sekunder etter ved runding. Nå hun 30 sekunder etter. Det skulle vel også helst ha vært fristil hvis Anette skulle virkelig ha vært i sitt S, som da hun vant fellestarten 30 kilometer i Falun i verdenscupen i fjor. Og her ser vi Marianne Dalmo, nummer 4, og nummer 43, som Inger-Lise Hegge. Og jeg må si at Inger-Lise Hegge gjør et bra løp. Hun også mest glad i fristil. Men hun en jente som ligger liksom like under det som skal til for å virkelig bli bra internasjonalt. Så kanskje neste år, Inger-Lise. 1.02 var Marianne etter nå. Og vi ser det i repetisjonen. De som er med fremme av de norske er altså nummer 14, Marit Wold. Det er nummer 10, Anne Jaren, og det er nummer 7, Dybendal. Men der er også nummer 36, Klimkova, 5, Kerbisnemi. Der er 11, Evi Kratzer. Der er nummer 16, Kerstin Måring. Nummer 8, Pirko Mete. Og Mati Kain var jo med der. 42 er Lene Pedersen fra Hercules. Og nummer 19, det er jo da Britt Pettersen, som er bortimot 2 minutter, eller 1.44 og 1.46 etter. Det er rart med den, kan se den også tidlig på en sånn 30 kilometer på de som vanligvis har ambisjoner. Og her har vi da en som hadde mye ambisjoner inntil hun falt, da forsvant vel de, så vidt vi kunne skjønne. Altså det er Marie-Helene Westin, start nummer 2 da, som ligger på 2. plass i verdenscupen, det vil si 2. plass av de, hun ligger egentlig på 4. plass da, men det kommer jo to russiske jenter der, så 2. plass av de som med her, for å sitte på den måten. Det er Mati Kainen som leder verdenscupen og har alle tiders mulighet til å avgjøre den. Mye skal skje hvis det ikke så skjer. Det siste rennet går jo i Rovaniemi, det er 10 kilometer fristil. Tikhonova ligger på andre, Vensene på tredje og Westin altså på fjerde. Smetanin er på femte, Simone Greiner-Petter som er ute av løpet på sjette. Og Marianne Dahlmo på sjuende, men Marianne ser vi også har problemer. Kerbisnemi vil gå seg oppover, ser det ut til. Hun ligger på åttende, delt med Inger Helene Nybråten. Og spenningsmomentet nå er om Inger Helene Nybråten og Nina Scheime kan få kontakt med de lengst foran. Det virker kanskje som om Inger Helene hadde mer snert i taket. Men det er også mot normalt. Hvis den plutselig blir så føler seg så sterk og kvikner så mye til at den skal kunne kjempe med de lengst fremme etter å ha måttet gitt så mye terreng som hun hadde. Det hørtes nesten ut som en meteorolog nå, mot normalt, er ikke det det heter? Det er jo Justers gamle stjernenummer. Mot normalt. Ja, ja, ja. Det er koselig, Kollen. Så her, ja, her har vi plutselig samtlig rennleder, holdt jeg på å si, Kollen inne hos oss. Både Hans Falle og Erik Eriksen, som serverer kaffe og... Hva er det for noe? Banankake? Det er det jeg sier. Det er ikke noe sak å være TV-reporter. Du får så god service. Og her har vi vel kollega Terje Dalby, ute på ski. Ja, det er han vakre unge mann der i grønn overdel. Han ser jo ut som en sportsmann. Det var han som rapporterte om det fallet i første runden. Det som altså ga kjedelig utslag for en god del løpere i dette feltet. Ja, du får smake på banankaka, Kjell Kristian. Ja, jeg tror jeg får vente litt. Jeg tror vi får spise på skift her. Den ene får snakke mens den andre spiser. Ja, da velger jeg å spise først. Og vi venter altså med spenning på, i likhet med alle disse her som jubler og har det hyggelig og ser på noen av verdens beste langrennsjenter, så venter vi altså da sammen på hva som har skjedd. Hvilken utvikling denne 3-mila tar.
Det er det altså tydelig. Ble kjørt i teten inn mot runding etter tre runder. Marit Wold forårsaket det rykket som dro med seg da i første rekke Kervisniemi og Matikainen. Men der sveitserne Gilly Brygger og Kratzer var med godt fremme. Der også Anne Jaren og Trude Dybendal var med. Der Vera Klimkova fra Tjekkoslovakia var med. Der Kjerstin Måring var med. Det var blitt en luke til Inger Helene Nybråten og Nina Scheime, men som vi husker, det var fortsatt en liten mulighet for at de kunne kjøre seg opp igjen da Marit Wold og de lengst fremme sist vi så de nok hadde roet det ned litt foran. Men da så vi også at nummer 12, Gilly Brygger, akkurat i det siste bildet hadde begynt å kjøre energisk lengst fremme. Og Gilly Brygger, som jo er en steier, det skal bli spennende å se om nå hun skal forsøke å kjøre. Gilly Brygger, hun ligger helt nede på en 24. plass under verdenscupen. Delt 24. plass med Marit Elvås med 16 poeng. Og nå skal vi snart få det i dette bildet. Se da, at det ikke skjer noe. Nei, det er norsk i teten, så er det finsk, og så er det sveitsisk, og så er det finsk. Da vet vi hvem det er. Og vi har vel Anne Jaren også med der. Det må da være Anne som kom på en 7.-8. plass der. Det er Anne Jaren, ja. Og der har vi en norsk jente til. Og enda en norsk ei. Og jeg tror faktisk Inger Helene hadde kommet seg opp der. Det måtte da være Inger Helene og Nina Scheime vi så denne baktroppen. Det er Marit Wold, som har gått imponerende. Og det er da Inger Helene Nybråten og Nina Scheime vi ser. Ja, de har jammen fått kontakt. Og der har vi nummer 12 Gilly Brygger, 11 Kratzer, 16 Kjerstin Måring. Det er 12 jenter i denne troppen her nå. Og Nina Scheime biter tennene sammen. Og sammen med Inger Helene Nybråten så har de kommet seg opp igjen. Og det skyldes nok først og fremst av at ingen har vært villig til å kjøre så voldsomt foran. For det gjelder nå å spare på krefter også, selvfølgelig. Anne Jaren på venstre side prøver å avansere, liker seg ikke så langt bak, altså Anne, og bruker en masse krefter på dette. Men er det noe Anne har nok av, så er det da også krefter. Det kan kanskje være en måte å løse opp muskulaturen på, hvis de kommer inn i et sånn sig, og så kommer ut i løsnøen og ristløs. Jeg bare spør deg, vil du ha valgt den måten å løse opp på, hvis du hadde vært ute på ski? Nei, men jeg hadde valgt snøskutter, jeg tror jeg, hvis jeg hadde vært oppe i det. I alle fall. Det tror jeg var best for løypa også. Jeg får ikke å snakke om meg selv. Ja, ja, ja. Man skal ikke spøke med gamle menn. 22,9 kilometer er altså da tilbakelagt når de kommer hit. Og det er jo på slutten da liksom det virkelig skal vises hvem som har mest krefter. Og jeg må si, personlig så er jeg nok så redd for at Marja-Liisa Kervisniemi har ganske mye av de på lager, og da også Marjo Matikainen. Det er jo imponerende av Marjo Matikainen, som altså falt, som vi så i bildet, å være med helt i teten. Vi ser her, passeringspunktet vårt er oppe på broa, og der. Anne er 2,5 sekunder bak. Og så blir de kjørt foran igjen. For nå ser vi at Inger Helene og Nina Scheime har problemer. 9 sekunder er Inger Helene etter. 11,5 er Nina etter. Og jeg må si jeg er ganske imponert over Marit Wold. For hun har virkelig vist styrke her. Har vært offensiv i store deler av løpet. Nå er det jo slik at resultatet til slutt vil si hvor lurt det har vært og brukt så mye krefter som hun tilsynelatende har gjort. Men i alle fall så har hun hatt en del krefter å bruke, tydelig. Og så fort Marit Wold liksom skruer opp tempoet litt, så begynner de å slippe bakfra. Selv så god løper som Inger Helene. Erik Kratzer altså, start nummer 11 fra Sveits. Anne Jaren bra med. Nå er det også problemer her for Gilly Brygger og for Trude Dybendal og for Pirko Mete blant andre. Inger Helene her, og hun ser ut til å reise fra Nina Scheime. Kunne muligens virke som det var i ferd med å sprekke i to det første feltet der. Men det kan forandre seg ganske fort. Litt farlig for Nina hvis hun blir liggende sånn alene i et vakuum, så blir hun fort innhentet av de som kommer bak. Og så er hun plutselig veldig langt etter teten.
Men for jenter med sånne ambisjoner som Nina Scheimer og Ingrid Helene Nybråten, så gjelder det vel litt det samme som for proffer i sykkel-VM, at her kjører vi om seieren, og blir vi nummer 12 eller 17 eller 19, så spiller det ikke så mye rolle. Og Marit Wold kjører. Nå det snart bare en eneste runde igjen på 5,8 kilometer, og hun jobber fælt nå for å få en luke. Skal altså under broa og opp i Oddvar Bråkneika vår. Opp til Furua og runde der og ned på skistadion. Jeg må bare si jeg mektig imponert av Marit Wold. For det virker som hun har taket på de hver gang det går litt opp for. Nå det selvfølgelig slik at når hun kjører litt, så utligner de avstanden gradvis for ikke å rykke for mye bak. Men når hun gjør dette, så må det selvfølgelig være fordi hun føler seg sterk nok. Det det ikke noe vits i å brenne opp alt hun har i sånn en runde for mål. Men hvis han sier at han skal ta seg hatten for Marit Wold, så det bare skryt, for han har ikke noe hatt. Og så vi inne på stadion, og der får de fortjent jubel. Anne Jaren med der med nummer 10. Og vi ser her at det problemer hos Gilly Brygger, hos Trude Dybedal, Pirkomete, som kommer her like bak tetpulja. 16 Kjerstin Måring fra DDR var også der. Og bak der igjen altså Inger Helene Nybråten. Men det ikke langt fram, så de kan fort kjøre det inn igjen, men det liksom akkurat på grensa til hva de klarer å følge med i. Har altså Marit Wold ligget og dratt dette store feltet nå i nesten så langt de har gått? Ja, jeg tenker bare på Dag Otto Lauritsen der på sykkel, som dro OL-felt i fellestart i Los Angeles i nesten 180 kilometer. Han ble da nummer tre til slutt, men han skulle jo ha vunnet med en kilometer, minst når han tenker på hvilket kraftforbruk han hadde sammenlignet med de andre. Og vi husker fra Falun-stafetten for en snev uke siden, altså sist helg, da gikk jo Mario Matikainen mot Ingrid Helene Nybråten, så vidt jeg husker, og lå bak der helt til du har 800 meter igjen av etappen, og da smatt hun forbi og slo henne med en del sekunder og kom tilbake etterpå og sa unnskyld. At det ikke var oppe å dro, men disse finske jentene veldig smarte, og det selvfølgelig fullt tillatt. Kjører taktisk. Massevis av norske flagg, det fint. Og det umulig å oppdage noen forskjeller i glin. Trude Dybendal var med igjen, ja. Pirkomete noen meter bak. Ingrid Helene og Nina Scheime også med liksom i tilknytning der, og se her kommer de på rekke og rad. Store deler av verdenseliten i langrenn. Marit Wold. Nå det 9, nå det 10 jenter med pirkometer som i ferd med å tette igjen luka. 10 jenter lengst fremme nå. Og så litt bak disse to siste som vi nevnte, Ingrid Helene og Nina Scheime et stykke bak. Og der det altså da tre norske. Det tre finske. Det ei fra DDR. Og det to fra Schweiz. Og Inger Helene, hun kommer inn i bildet akkurat der, ja, på venstre siden, og vi ser det ikke noe, ja, det skal mye til kanskje å ta igjen dette her på den siste runden. Hun 17,5 sekunder etter, og Nina Scheime 20,8 eller 21 sekunder etter. Ja, for hvis de har hatt problemer nå, så må vi regne med at de problemene blir større, for nå skal selvfølgelig også Kervis Nemi og de andre forsøke seg her. Og se på Anne Jaren. Anne Jaren sterk, det har vi sagt flere ganger. Og gir verdifull hjelp til Marit Wold. Men Mario Matikainen oppe. Matikainen glir veldig godt. Nå det to ganger Norge og to ganger Finland. Trude Dybendal fint med. Har det voldsomt god glir på skiene sin der, Matikainen. Skal lundres på om å ha bedre glir enn Anne Jaren. Anne som veldig avhengig av feste. Det jo selvfølgelig alle da, men det noen som har litt ekstra mye feste. Og de forringer da glien med bitte lite grann hvis de må ha litt mer fest enn andre. Anette Bø passerte her på en 15. plass nå, 1.05 etter teten. Vi ser Fugleberget oppover i tribunen, i hopptribunen. Så ser vi Anne Jaren. Bærum skiklubb. Følger med Mario Matikainen. Marit Wold med. Kirves Nemi med. Kjerstin Måring vel som var med der. Nei, det var nummer 36. Klimkova vel? Det var det, ja.
Men Kjerstin Måring er vel også i denne gruppen. Passerte på en 9. plass, bare 7 sekunder etter Marit Wold her inne ved runding. Da snakker det altså om start nummer 16. Og jeg tror det er små sjanser for at du kan vinne ekspertoppgjørene, så jeg tror du må nesten prøve å henge de av her hvis du skal ha en mulighet. Og da må det helst gå opp for, tror jeg, hvis du skal klare å henge de av. Nå går det ganske altså kraftig opp, helt til 2,5 kilometer etter runding her. Da går det nesten i ett opp for. Og så er det en del utforkjøring, også fra 4 opp til 4,2 er det en liten kneik. Og så er det nokså da nok så flatt, det vil si med en del kneiker selvfølgelig. Nummer 12, Gilly Brygger, har visse problemer. Så vidt hun klarer å holde kontakten. Inger Helene virker nå ikke ha noen mulighet til å komme seg opp igjen, og mulighetene synes enda mindre for Nina Scheime. Hvordan er det smakte banankaka? Banankaka var god, men den var slik at det var vondt å snakke etterpå. Møtte bli lam i tunga, ja. Og da så det altså ut som Anne hadde skjønt at hvis jeg skal ha noen mulighet her nå, så må jeg altså sprekke det feltet opp for. Og hadde gått opp i teten på å forsøke å forsere. Så skal det bli spennende å se deg i neste bilde. Men å slå Matikainen og Kervisniemi, det kan nok bli tøft hvis det blir et spurtoppgjør med mye staking. Vi får da håpe at Anne har mer krefter og er bedre på det enn vi kanskje tror. Og at Marit Wold, til tross for at hun har dratt svært mye, har enda noen krefter i reserve mot slutten. Og så hadde vi jo også Trude Dybendal med der, og hun skal vi slett ikke glemme vekk. Trude, som jo har virkelig fått drag på saken i det siste. Vi ser hun dermed nummer 7 i denne repetisjonen. Som altså vant 5 kilometer individuelt på lørdag i Falun, og som gikk startetappen for det norske stafettlaget, som vant jentestafetten. Så hun hadde en jubelhelg for en halv uke siden. Da ser vi hun får litt å drikke, Marit Wold. Og vi gjentar altså, i det feltet som kjemper lengst fremme, er det 3 norske jenter, det er 3 finske, det er 2 fra Schweiz, og det er Kjerstin Måring fra DDR, og nummer 36, Klimkova. Det er de 10 lengst fremme. Og så Matikainen, og Kervisniemi, og hva skjer? Ja, det er blitt noen meter til Marit Wold, og det er tydelig at nå skal saker og ting skje. Og det vi vel kanskje har antydet så smått underveis, nemlig dette at begge de finske jentene er gode og har gått relativt billig. Det kan vel kanskje nå komme til å vise seg, og Marit Wold imponerende sterk reiser ifra. Anne Jaren følger der, Klimkova, Kjerstin Måring, Trude Dybendal, Eli Kratzer. Pirkometer nummer 8. Og dette er Gilly Brygger da, og bak der Inger Helene og Nina Scheime. Men kan du klare å tette luka der, Marit Wold? Det er ikke håpløst dette. Ja, jeg tror faktisk hun går inn den luka, og Anne har slett ikke gitt seg, men det er noen meter. Og pirkometer viser at Finland er sterke i denne øvelsen. Ja, det er muligheter for tredobbelt finsk, prøv å være litt pessimistisk. Ja, nå er du veldig pessimistisk, men muligheten er det til stede. Det er fortsatt muligheter for dobbelt norsk. Ja, det er det, men ja, det ser altså ut som Matikainen som utvilsomt har den slags løyper og fører som hun liker best. Og Kervisniemi er også veldig glad i slike spor, og der kan begge to få brukt sine kjempekrefter i spurten, for eksempel med staking og dobbeltak. Ja, det er blitt en luke her nå. Nå har vi passeringspunktet vårt akkurat der. Skal vi se hvor mye det er tilbake til Marit Wold. Der, ja, det er bare 3,4 sekunder. Ja, men det er 3 lange sekunder, for hun har brukt fryktelig med krefter, Marit Wold, og har dradd og dradd og dradd og dradd. Anne er 11 sekunder bak. Jeg har sagt det før at jeg har stilt et lite spørsmålstegn med hvor lurt det var det hun gjorde, Marit, så lenge ikke hun fikk med seg noen andre fra miteten som hadde krefter nok. Trude var, hun har jo gjort et imponerende løp, Marit, men det har kostet mye. Trude var 15,5 sekunder bak, og så kommer Inger Helene. Mer enn 30 sekunder. Der,
34,5 sekunder bak. Og Nina Scheime er fortsatt med. Men det nærmer seg altså minuttet nå. Der, 46,5 sekunder, er Nina Scheime bak teten. Ja, rekkefølgen altså. Mario Matikainen, Maria-Lisa Kirvesniemi, Marit Voll var de tre fremste. Så følger de to svenske jentene, nummer 22 som er Liz Frost og 33 som er Eva-Lena Karlsson, sammen med nummer 9 som er Havrančíková fra Tjekkoslovakia. 1,25 var disse bak. Altså helt tydelig at de finske jentene hadde overtaket på Marit Voll, og Anne Jaren og Anette Bø har sluppet veldig nå. 1,42, det var 1,05 her inne ved runding. Og her ser vi det da i repetisjon, Marjo Matikainen, og er nå vel verdens desidert beste til å avslutte løp når det er flatt. Enorm til å stake. Og Maria-Lisa Kervisniemi er vel ikke så mye dårligere. Og Marit Voll følger altså, hadde bare sluppet de drøye tre sekunder foran seg, husker vi. Men det tyder på at hun har problemer med farten til de to foran nå, la det bli så vidt stor luke. Og nyter ikke maks av å ligge ryggen på det ved å ligge de sekundene bak. Arrangørene har også satt opp en stor skjerm her, slik at tilskuerne kan følge det vi viser på en såkalt storskjerm. Det er en fin service for publikum som er her, men som vi har nevnt, de er jo så mange ganger innom langrennsstadion at publikum får full valuta for pengene hvis de står her i anlegget. 31, det er Eija Hytiäinen. Og 39, det er Balazova fra Tjekkoslovakia. Vi ser hvem som vi ser hodet på der. Ja, det er jo Britt Pettersen det, nummer 19, ja. Over tre minutter etter altså. Ja, det var snakk om at dette var den siste sesongen til Britt Pettersen, men det må vi se få gjort noe med, for det var også snakk om at det var siste sesongen til Thomas Vassberg, det vil si, det var jo helt sikkert det før sesongen, men nå har jeg da hørt rykte om at Thomas har sagt at så dårlig går det ikke an å slutte en karriere som den de han har gjort i år, så tar vi ikke mye feil, så er han vel på plass i Lahti i VM til neste år. Og det er Manuela Dicenta fra Italia som overrasker alle her med nummer 13 på brystet. Vi har blitt nummer 6 på 20 kilometer i OL. Ragnhild Brattberg og så er det vel Marie Helene Westin da, som har vært ute og gått tur nå i det siste sammen. For det er tydelig det at Marie Helene Westin, hun setter seg gjerrig og fullfører, men sliter seg vel ikke alldeles ut. Ja, sist VM gikk i Lahti, det var i 1978, da feiret jo svenske mannlige langrennsløpere masse triumfer. Både Sven-Åke Lundbäck vant vel femmila, og de svenske herrene vant stafetten, med blant andre Thomas Magnusson som slo knockout på finnen, husker vi. Og der vår Ivar Formoe falt på bare tredje etappe, tror jeg det var. Men kan du huske, Karlsen, du som var der, hvem som vann 15 kilometer i det mesterskapet? Ja, det måtte vel være... Nei, det var det vel ikke. Å si det var vår polske venn, var det der? Ja, men har du ikke noen hjerneceller igjen enda? Ja, det er ikke mange, men de to som rusler rundt, de fungerer perfekt. De fungerer perfekt. Ja. Er det Vortsjekk? Vortsjekk, ja. Ja, han var ikke med i år, Vortsjekk, i OL, var han det? Nå spør du mer enn jeg kan huske. Han vant i alle fall ingenting, så vidt jeg husker. Ja, men du har i hvert fall en selv igjen, det vet jeg bestemt, for den har jeg sett. Men nå er vi spent på hvor mange, eller hvor mye energi Marit Voll har igjen. Hvor mye krefter hun har igjen nå i kampen mot Matikainen og Kirvesniemi. Og det er vel det hele skal handle om, så vidt vi kunne skjønne, det var de tre.
1-5 og 14. Jeg synes ikke det så ut som noen andre var sterke nok, men med alle mulige forbehold. Følg med her nå. Marit Wold med her, eller det dobbeltfinsk alene? Skal vi håpe at Marit har hengt seg på? Ja, der det to finner, og vi ser ikke noe til Marit Wold. Nei, vi ser ikke noe til Marit. Da det vel blitt for stor luke da. Der kommer Marit. Det ennå håp. Det ennå håp. Men det blitt en god del nå. Vi ser, ta der for eksempel. Vi ser, ja, da, det blitt nok så mye. Det blitt 6 sekunder omtrent. Ja, de går altså da og hjelper hverandre det de kan foran der. Og Marit virker stadig sprek. Imponerende sprek. Ja, imponerende er det, Marit Wold. Pirkometer på fjerdeplass. Ha krefter til å slå om takten og løpe denne bakken her. Det virkelig imponerende. Men det spørs om de to ikke bare tyner så mye de kan ut av Marit, og så slår til enda litt mer på slutten. Eller har de så mye melkesyre i beina de også at Marit kan komme helt opp i ryggen på dem og gjøre noe med dem inn mot mål? Marit Wold, som altså vant Norgesmesterskapet på 20 kilometer i Vang. Og pirkometer går også godt, og vi ser her Anne Jaren med nummer 10, vi ser Evi Kratzer. Og det nummer 7, Trude Dybedal. Bra løp av alle disse her, men det handler altså om dobbeltfinsk i teten. Gilly Brygger med nummer 12 hengt litt ekstra mye av. Kan vi få nøyaktig differanse akkurat her på broa? Vi ser at vi har gått over halvannen time. Og det bare 1,2 kilometer igjen fra dette punktet. Nå tror jeg nesten du må ha fått kontakt med dem. Skal du ha noen mulighet til å klare det i det hele tatt, Marit? Og jeg vet det litt mye for langt etter det løpet du har gjennomført, og mot to så gode skiløpere som Matikainen og Kervis Nemi, som har gått altså ganske billig hele løpet igjennom. Brukt minimalt med krefter før nå i avslutningsfasen. Ser ut som avstanden blitt faktisk større. Vi ser her, da det vel håpløst, for nå det altså bare 1,2 kilometer igjen. Vi skal rundt Gratishaugen, og så rundt denne sløyfa opp til Furua. Og de kjører selvfølgelig det de kan nå, for det så kort igjen til mål. Og det klart at avstanden bare øker. Men bra løp da, Marit Wold, for all del. 12 sekunder det nå. Så ser vi pirkometer vel såpass langt tilbake at hun ikke kan gjøre noe med Marit. Og hennes tredjeplass. Der, 23,8 eller 24 sekunder pirkometer etter. Og så det, skal vi se, start nummer... Ja, det ser ut til å være nummer 16. Det det, ja. Det det Måring. Og det Anne Jaren her. Anne var 38 sekunder etter. Evi Kratzer og Klimkova. Og så Trude Dybendal. Der, 44 sekunder etter. Og det går nok mot dobbeltfinsk. Og det store spørsmålstegnet nå. Hvem vinner spurten av Matikainen og Kervis Nemi? Bare det kan jo bli en severdighet her på slutten av denne tremila. Kervis Nemi ligger på 8. plass i verdenscupen. Matikainen leder altså verdenscupen. Og Marit Wold altså har gått et stort løp på tremila. Det må være helt klart. Men skal vi sette et lite kryss ved det Marit har gjort, så må det kanskje være det at hun kunne vel muligens ha disponert kreftene sine litt mer taktisk. Men det jo ikke så lett å lære slikt trend første gang en går. Men det lønner seg sjelden å taue feltet, slik som Marit Wold gjorde ganske lenge. For det blir for lett for de andre å ligge bak. Ja, her det siste muligheten vel til Marit Wold til å begynne å tette luka. Det en liten kneik, denne Oddvar Brå-kneika opp, så det flatt fram til Furu, og så det stort sett utfor, eller flatt og utfor. Og det virker ikke som Marit Wold kan greie det. Så da det synd å måtte si det allerede nå, altså. Mario Matikainen og Maria-Lisa Kirves Nemi. Helt tett. Begge vil vinne. Jeg tror ikke Kirves Nemi gir seieren til Matikainen, selv om Matikainen vel da ligger best an i verdenscupen. Jeg synes også begge de to finske jentene har hatt veldig god glid. Og jeg sier ikke noe, de har hatt bedre glid enn for eksempel Marit Wold, men de har hatt god glid begge to. Og spesielt så synes jeg Matikainen glei godt her inne ved siste runding.
Og hvis det er noe forskjell I glid, så kan den avgjøre dette. Og se på Matti Kain, hun I ferd med å rykke nå. Vi ser om Kirvesnemi greier å svare. De skal rundt denne store furua på toppen av sløyfa her. Ja, dette ser allerede ut til å begynne å bli avgjort ved Mario Matikainen, for Kirvesnemi gir vel ikke den luka der frivillig. Samtidig ser vi at Marit Boll vel har betryggende avstand til Pirkomete og vil sikre en tredjeplass til seg selv og til Norge og til Kjelsås. Så skal det avgjøres. Mario Matikainen, Maria-Lisa Kirvesnemi. Det bare noen hundre meter igjen av denne 30 kilometer. 30 000 meter altså gått, og bare noen hundre meter igjen her nå. Finish, ja, det betyr både finsk og mål det der. Det dobbelt finsk. Vi kan sette finish gange to faktisk. Og Mario Matikainen. Jeg tror ikke Maria-Lisa Kirvesnemi kan gjøre noe med deg. Nei, det kan du ikke. Mario Matikainen vil vinne. Som hun gjorde I Calgary på 5 kilometer klassisk, så vil hun vinne denne 30 kilometer fellesstart her I Holmenkollen. Det nest siste verdenscuprennet I 1988-sesongen, og går mot mål 1 time 35 minutter og 32,6 sekunder. Og så går Kirvesnemi inn 5,3 sekunder etter, og Marit Wold fra Kjelsås har gjort en strålende innsats, og går inn og sikrer seg tredjeplassen I denne tremila. Men det kunne kanskje ha vært enda bedre, Marit, hvis du hadde vært like lur som de to finske jentene. Der du inne etter en kjempeinnsats tre mil gjennom, der du stort sett har tauet de fleste. Og det ble litt for tøft på slutten. Og så Pirkomete inn til fjerdeplasser. Tre finske jenter blant de fire beste. Og bak her så det spurtoppgjør mellom, det vel Anne Jaren, nei, det Trude Dybendal som kjemper her. Først Kjerstin Måring, nummer 16 inn. Men så kommer Trude Dybendal og tar plassen, eller greier du det? Ja, du går inn foran nummer 36 som Klimkova. Og neste mål da Anne Jaren som inne der. Og så kommer like etter Anne Gilly Brygger og Evi Kratzer. Som altså var med lenge for Schweiz, men som ikke klarte å gjøre seg gjeldende til slutt. Og her har vi da den seirende trio med Matikainen lengst til høyre. Og Ingrid Helene Nybråten måtte altså gi tapt mot slutten. Det snakk om en 12. Plass på Ingrid Helene Nybråten. Etter Evi Kratzer, som var 1.12 etter, og Ingrid Helene var 1.33 blank etter. Kanskje hadde vi trodd, eller kanskje aller mest håpet at dette skulle være noe for Ingrid Helene. Men det har vært en lang og hard sesong for henne der, og måtte overbevise nesten I hvert løp før OL. Så det vel ikke å undres på at kreftene kanskje tar slutt. Og Nina Scheime går inn og tar en 13. Plass. Bra innsats av Nina også, som var 1.56 etter vinnende Matikainen. Og nummer 33 Eva-Lena Karlsson fra Schweiz. Nei, fra Sverige og forlades. Ja, det var I hvert fall tre bokstaver riktig der, det nasjonsnavnet. Over to minutter etter da, og inn på 14. Plass på Eva-Lena Karlsson, som var 2.17 etter. Så det norske jenter her på 3. Plass, Marit Wold, 6. Plass, Trude Dybendal, 8. Plass, Anne Jaren, 12. Plass, Ingrid Helene Nybråten, 13. Plass, Nina Scheime. Og det nummer 9, Havranchekova, som nå krysser mållinja fra Tjekkoslovakia. Og vi skal altså da ha stafett for menn. 4x10 kilometer, klokka 14:30, og vi skal vel begynne å sende 5 minutter før det. 14:55 vel. Og her har vi Anette Bø. Og det snakk om 16. Plass på Anette. Kanskje litt skuffende for henne, men som vi har nevnt tidligere, hun har vel sin forse I fristil. Ja, men nå virkelig draget dette, så jo ikke så UF-en også I klassisk, det har vi jo sett før, men hun begynte optimistisk, og så ble det litt tungt på slutten, men den som ikke forsøker kan ikke være med til slutt. Hun har tydeligvis fanklubben på plass, Anette Bø. Så ser vi repetisjon av Mario Matikainen fra Finland.
som går inn og vinner dette verdenscuprennet foran landsmanninnen, landskvinnen. Maria-Lisa Kirvesnemi, Marit Wold fra Kjelsås og Norge på tredje plass. Og det vel bortimot det siste som skal skje i denne sendingen, men vi gjentar altså. Om bare tre kvarter så vi tilbake, og skal vi se hva som skjer med Mario Matikainen. Skal vel bort og hilse en tur på hans majestet kongen kanskje. Men her ser vi nå i alle fall de ti beste, og denne lista den til å stole på. Det Matikainen foran Kirvesniemi, og dernest på tredjeplass Marit Wold. Og sluttiden til Matikainen var altså 1 time, 35 minutter, 32,7 sekunder. Marianne Dalmo har gått inn på en 18. plass. Og la oss ta med da også Inger-Lise Hegge som gikk inn på plassen foran 17. Ja. Vi husker Anette Bø 16, 17 Inger-Lise Hegge, 18 Marianne Dalmo. Og 19 Lene Pedersen tar vi også med. Men her har vi da altså de tre beste i dag på denne 30 kilometer verdenscup, der Matikainen bare økte sin ledelse sammenlagt i verdenscupen, og nå er det vel ingenting som kan stoppe der. Matikainen foran Kirvesniemi og Marit Wold, og så skal Mario hilse på vår glade konge. Dronningen hilser på kongen og kronprinsen. Det et flott bilde. Ja, vi ser Knut Jare, som vel formann i skiforeningen, i midten der. Og kong Olav som vanlig blir interessert, og først og fremst sakkyndig. Og da det to blie som snakker sammen, for det noen som blie her, så det også Mario Matikainen. Hun veldig sympatisk idrettsjente. Og like bli enten hun taper eller vinner. Da hun ble slått av Anne Jahren med 8 tideler i Oberstdorf i fjor, så var hun likevel den blideste jenta inn på stadion, kanskje neste etter Anne Jahren. Hun skal vel være en slags maskott, hun tror jeg, lagt i VM neste år. Da har de i alle fall valgt rett maskott. Ja. Mario Matikainen til topps altså, på 3 mila her i Kollen. Og vi tilbake 2:55 med stafett 4x10 kilometer menn. Og da har altså Vegard Ulvang sagt at i dag skal de slå svenskene, så får vi se. Det gleder vi oss til. Nå setter vi tilbake til Holmenkollen, der det skal være 4x10 kilometer stafett for menn. Kommentatorer Kjell Kristian Rike og Jon Hervik Karlsen. Fire ganger 10 kilometer for menn neste øvelse i Holmenkollen skifestival. Vi har jo nettopp avviklet 30 kilometer fellesstart for kvinner med dobbelt finsk for dere som fulgte sendingen. Men nå gjelder det altså verdenscup over 4x10 kilometer for menn. Det 20 lag på startstreken. Hans majestet kong Olav på plass fortsatt. Sammen med, vi ser ryggen på Knut Jare, formann i skiforeningen. Hans kongelige høyhet kronprins Harald der, og prinsesse Astrid fru Ferner også på tribunen.
Det er 20 lag, som jeg sa, men der er det jo 6 norske lag, hvor bare det første laget for Norge teller i verdenscupen. Her ser vi da stillingen i verdenscupen denne sesongen. For menn med Sverige med 95 poeng, Sovjet som ikke er med på 56, Norge på 52. Vi har jo da mulighet til å passere Sovjet i hvert fall. Tjekkoslovakia, Østerrike og Vesttyskland på de neste plassene. Når det gjelder de forskjellige lagene, så har vi følgende startnummer. Nummer 1 har vi Sveriges første lag, nummer 2 Norges første lag, 3 Tjekkoslovakia. Og her ser vi da Sveriges første lag med Ottosson, Mogren, Maybeck og Svan, samme som vant i svenska skidspillen da de slo Norge. Vi har nå Aril Monsen i stedet for Bjørn Daly, så har vi Paul Gunnar Mikkelsplass, Torgeir Bjørn og Vegard Ulvang. Det er det samme 3 som vi hadde på slutten i Falun. Så Tjekkoslovakia lag nummer 3, Østerrike lag nummer 4. Tjekko tok jo bronse i OL, men da var det fristil, nå blir det nok verre. Lag nummer 5, Vest-Tyskland. Lag nummer 6 er et godt lag i Italia. Vanzetta, Polvara, Barco og Albarello. Lag nummer 7, Schweiz, ble nummer 4 i OL. Da var det fristil altså, og de er vel kanskje best der, men likevel interessant lag. Og Frankrike er lag nummer 8. Nummer 9, Finland, skal vi vel se opp for. Gikk ikke bra i OL-stafetten, men nå er det klassisk, og det passer vel bedre for Kervisniemi, Ristanen, Resenen og Laukanen. Så lag nummer 10, Kanada. 11 DDR, som ikke stilte lag i OL, men som nå har junior Mikael Knåt og Thoralf Rein på første og siste etappe. Også da velkjent Ove Bellmann og Holger Baurot. Og bak der har vi alle de andre lagene. På lag nummer 12 har vi Norges femte lag. Nummer 13 er Norges sjette lag. Her har vi da Arild Monsen, vår startmann. Og vi skal ta de andre lagene etter hvert som vi har fått de av gårde fra start, men der ser vi da lag nummer 13, i alle fall det er Helge Holden. Lag nummer 5 her er Vest-Tyskland, Keller. Lag nummer 7 så vi, det er Schweiz med Andy Grünfelder. Lag nummer 21 er det svenske andre laget med Thomas Eriksson. Verdensmester på 3 mil fra 82 her i Kollen. Og det svenske andre laget, lag nummer 21, det er et godt lag. Thomas Eriksson, Henrik Forsberg, som jo er første års senior, og en bra kar, ble nummer 5 på 3 miler i Falun, fristil, vant sprinten under prøve-VM i Larti, den nye distansen 10 kilometer skøyting. De har Lars Haaland på tredje, Benny Kålberg, som jo er olympisk mester i stafett fra Sarajevo på fjerde. Og da skal det begynne å dra seg mot start, og vi får håpe nå at det blir et virkelig race i denne 4x10 kilometer stafett her i Holmenkollen, i flott vær og med 20 lag på start. Og hver 10 kilometer skal gås over 3x3,3 kilometer, så de er altså innom skistadion her en rekke ganger. De går stort sett denne skiskyttersløyfa på 3,3 kilometer. Lag nummer 1 altså Sverige, lag nummer 2 Norge, lag nummer 3 Tjekkoslovakia, 4 Østerrike, 5 Vest-Tyskland, 6 Italia, 9 Finland, 11 DDR. Det er vel kanskje de sterkeste lagene. Så har vi en rekke norske lag da. Vi ser at Arild Monsen er godt fremme. Lag nummer 2. Og han har Jan Ottosson der, som gikk altså første etappe for Sverige da de tok OL-gullet. Også bra med fremme, men Arild Monsen, han legger seg til først med nummer 4, Østerrike Schwarz i ryggen, og så lag nummer 12 der på utsida. Det var Øyvind Mobakken det fra Bjerke, som går for det norske femte laget, og det er bare flott med litt pes til Øyvind, så kom igjen. Hjelp Arild Monsen litt til å begynne med her. Lag nummer 3 er Tjekkoslovakia med Radim Nyk på første etappe. Jeg liker helst å kalle han for Nytsch, men hva skal vi kalle han? Jeg synes Nytsch er så fint. Det er sikkert riktig med Nytsch. Og der så vi lag nummer 6, som altså er Italia med Vanzetta. Og vi husker jo at italienerne gikk veldig godt på 3 miler i klassisk i OL, og ganske bra også på 15, så Italia, det skal vi absolutt regne med. Selv om de ikke har Maurilio Dezolt med her i denne stafetten, men laget er altså Vanzetta, Polvara, Barco og Albarello. Så forsvinner de da opp. Oi, hvem er det som falt der? Var det en franskmann? Franskmennene har jo 2 lag. Lag nummer 8 og lag nummer 19. Ja, det var faktisk
Det minte stygt om svensken Jan Ottosson, men la oss ikke håpe det var det. Og mens vi ser løypeprofilen, så har vi en masse hallo-damer på øret vårt, som vi helst vil slippe, hvis noen kan være så snill og ta bort det. Du kan heller snakke med de etter sending, men. Ja, har ikke noe mot hallo-damer, men vi helst ikke ha det på øret under sendingen. Vi ser at det 3,3 kilometer. Det stiger ganske kraftig opp til 1,3 kilometer, som dere ser. Så det litt utfor, ned mot 2 da, og så det litt småkupert med en liten kul der på cirka 2,5 kilometer. Det minus 4 grader omtrent, eller 3,5 i luften. Minus 5 cirka i snøen, og en luftfuktighet på 57,3%. Og når det gjelder verdenskøppen og stafett, så jo dette den siste verdenskøppen, siste verdenskøppstafetten. Sverige har vunnet 3 av de 4 tidligere oppgjør, har bare blitt slått av Sovjet en gang. Og vi skal jo da prøve å ta vår første seier i årets verdenskøpp i stafett. Med Monsen, Mikkelsplass, Torgeir Bjørn og Vegard Ulvang. Men svenskene har jo ikke tapt en veldig viktig herrestafett på svært lang tid, så det skal ikke bli lett, men det hadde jo vært veldig morsomt hvis vi kunne greie det her i Kollen. Og vi ser altså at Sveriges Jan Ottosson ligger først her i femte-sjette par, og Italia også litt tilbake, det samme med Kirvesniemi for Finland. Lag nummer 20 Storbritannia med Watkins der bakerst. Og foreløpig altså så ser det bra ut for Norge, men det jo tidlig da, men det kan nok kanskje være en fordel å holde seg godt fremme hvis noe skulle skje i dette ganske svære feltet. Vi husker jo hva som skjedde på damenes 30 kilometer. Og der gikk det faktisk ille med Sverige, for Karin Landberg Skog, hun brakk armen. Og Karin Svingstedt, hun ødela skuldra og fikk den ut av ledd, som Jon Hervik Karlsen antydde at hun... Han håpte helst at hun ikke hadde fått, men det hadde hun altså fått faktisk. Så det gikk ganske ille ut over de svenske jentene. Her så vi de rundet. Like etter passering dette punktet vårt her oppe, akkurat som skiskytterne gjorde, og så de nede i, ja, det et stykke ned for denne stygdalen som vi har snakket så mye om, og så de faktisk like overkant av arenaen her igjen, får altså 3 sløyfer av 3,3 kilometer på hver etappe. Så det jo veldig publikumsvennlig denne stafetten, som det 3 mila var. Og vi så også at Arne Vidar Olsen, lag nummer 18, var relativt bra fremme. Han går for det norske fjerde laget sammen med Sture Sivertsen, Torberg Falk og Jo Helgestad. Og lag nummer 19, lag nummer 16 også norsk lag. Bjørn Delis, Sturla Brøs, Hans Christian Utnes og Skinstad. Men foreløpig hele feltet da samlet. Her har vi Schweiz, som ligger 6,5 sekunder etter teten. Hva har Grünfelder vært utsatt for da? Lag nummer 19 her, det altså det franske anlaget med Remy. Han heter ikke Martin, men Patrick. Og denne mannen som drar her, han kjenner vi igjen. Det Tor Håkon Holte det, for lag nummer 15, det norske tredje laget. Han går første etappe, Geir Holte skal gå andre. Kristen Åby tredje og Erling Hagen fjerde. Og det så håpløst vanskelig å ta ut det beste laget. Støtt, virker det som. Og nå virker det som Tor Håkon Holte i dag har dagen, men han har altså da Arild Monsen med seg like bak, og som gamle klubbkammerater i Hokksund og gamle norgesmester i stafett, så kanskje Arild skal få litt drahjelp av Tor Håkon hvis vi skal prøve å klare å slå Sverige for en gang skyld. Vi runder på gratishaugen, og snart inne på stadion, og skal runde her inne etter 3,3 kilometer. Her ser vi Tore Gull nederst med hjemmestrikket lue, holdt jeg på å si, trener for Schweiz. Der altså Andy Grünenfelder går første etappe. Og han var kommet på etterskudd, og her ser vi da Finland på vei fremover. Men det kjøres foran der, for det veldig strekk i feltet, og der ser vi Grünenfelder, som hadde finnen like foran seg. Begge to altså langt bak i feltet foreløpig. Tor Håkon Holte foran Arild Monsen inn på stadion, og så blir det jubel selvfølgelig, skulle bare mangle. Ja, det kjøres friskt her nå. Det lag nummer
18. Den er det, ja, og det er Arne Vidar Olsen, ja, selvfølgelig er det det, det kunne vi ha sett på stilen. Men vi har så er vi lag nummer 3 der, som er Frankrike, lag nummer 21, som er det svenske andre laget. Og vi så Jan Ottosson var der, lag nummer 16 så vi også der, Bjørn Daly gått fram med lag nummer 13, Helge Holden. Jo da, alle de norske lagene er med. Det er altså norske lag på nummer 2, som er det norske første laget som teller i verdenscupen. Så er det norske lag på 12, 13, 15, 16, 18. Lag nummer 19 er altså franske andre laget. Det var vel han som falt da oppe i svingen der på utgående, tror jeg. Tre norske lag i teten foran Frankrike. Og der er Utskyld, Tjekkoslovakia, jeg mener, lag nummer 3. Og der er vel Jan Ottosson ute der og prøver å avansere. Han ligger nok så beskjeden til, altså. Og nå er det Tor Håkon Holte, lag nummer 15, foran lag nummer 18, Arne Vidar Olsen, og så Arild Monsen for lag nummer 2. Og det er vel ingen fare så lenge han har to norske lag foran, men han skal helst ikke få langt ned i køen der, Arild. De har altså vært ute i 8 minutter nå siden start og har gått 3,3 kilometer, altså på 8 minutter. De er jo ganske friskt i klassisk stil. Og så du den manøvren der av Thomas Eriksson? Det kunne fort ha endt med knall og fall da han forsøkte å kile seg inn foran Italia.